NRK. Venstresidens egen bad boy, Eivind Trædal, eller Trædal, er gjest i dagens sending. Wikipedia-messig er han norsk forfatter og politiker. Bystyrerepresentant for Miljøpartiet De Grønne. Der sitter han i byutviklingskomiteen, og sammen med dama si, byråd for miljø og samferdsel, Lan Marie Nyenberg, prøver de å lage så mye sykkelvei de klarer før Facebook-gruppa Ja til bilen i Oslo finner dem og dreper dem begge to. Han er ikke kjent som noen diplomat i den offentlige samtalen, og er kanskje for folk flest mest kjent for episoden der han klikket fullstendig på noen representanter for det han kaller for ytre høyre i Dagsnytt 18 her i NRK. Nå har han skrevet en bok om blant annet denne gjengen. Den heter «Hvorfor ytre høyre vinner debatten, og hvordan vi kan stoppe den». Kom igjen, bli med meg, så skal jeg prøve å få Eivind til å fortelle oss hvordan han har tenkt å få dette til. Hjertelig velkommen hit til Tore Sagens podcast, Eivind Trædal. Er det Trædal eller Trædal? Det vet jeg ikke selv. Du gjør ikke det? Du har brukt... Familien er splittet, men det er sånn tre... Det er sånn midt mellom, men Trædal. Eivind Trædal. Det er Trædal, tror jeg er riktig. Ja. Ja, men det er ikke noe fasit på greia, nei. Nei. Det er ikke sånn som Trond Giske, for han er veldig sånn hvis man spør, er det Trond Giske eller Giske? Det er Giske. Ja, du skal ikke bruke noe annet enn det egentlig. Han blir sikkert dritforbannet når han hører det. Ja. Nei, det er Trædal. Det er vel vanlig. Vi ofte ser Trædal for at folk skal skrive det ned, være litt mer tydelig. Så, ja. Men det er igjen. Det er smak og behag. Ja. Jeg er en Trædal-tilhenger. Har du vært borte det før? Masse. Ja. Jeg har brukt i valgkamp, tatt selfie ved en Trædal-tilhenger. Dette er et tilhengermerke, så det er noe godt får man ut av dette. Det er nesten så det er en hån fra min side, og at jeg ikke har fått det til meg. Liksom. Ja, du er til langball. Er det noen som har fleipet? Jeg var så utrolig redd for hvis du skulle gå et helt liv uten at du hadde hørt det. Det hadde vært ganske uoppmerksomt for alle. Men det er jo ikke så, det er nok ikke like mye folk med en Trædal-tilhenger. Altså, det er ikke så mange som har det lenger, kanskje. Nei, det er kanskje ikke at det ikke er en så vanlig tilhenger lenger. Nei, jeg vet ikke. Nei, kanskje ikke. Det er ikke så mye nede i verden. Vi skal komme tilbake til dette med tilhengere. Ja, det er bra. Men vi er det overgang? Jeg synes det. Det føltes riktig å si det. Jeg vet ikke om vi kommer tilbake til tilhengere med det aller første, men kanskje. Ja. For du er her egentlig nå først og fremst, fordi det er lanseringsjournalistikk. Mm. Du har skrevet en bok. Som jeg føler ikke at det er noe bok. Du har ikke tenkt å tjene søkkerik på den boka? Nei, jeg har brukt mest på den overskuddet på å sende deg en kasse med juleøl og en vin, og sagt kan jeg være snill for et lanseringsintervju i forbindelse med den. Så det går jo i best fall minus. Ja. Jeg er veldig spent på hvordan det går på bestsellerlista etter hvert også. Ja. Den heter «Hvorfor ytre høyre vinner debatten?» Og så heter den også «Og hvordan vi kan stoppe den». Så det er sånn innholdet ganske mye da. Jeg ville ha sånn amerikansk titel. Jeg tenkte at det må jo funke siden de gjør det. For how did you do it? Den vanlige amerikanske musikken er gjerne ett ord som er sånn salt, how one spice changed the face of the world. Ja, men vi faller så det funker. Ja, det er helt konge. Du får lyst til å lese med en gang. Ja, jeg hører gjennom kanskje 12 sånne bøker i år, og det er jo ikke alltid. Men det er ikke alltid de leverer. Nei. Jeg kan ikke garantere at jeg leverer heller, men det er jo sabla bra titler. Nei, men vi kan jo bare sjekke da. Altså, aller først, ytre høyre, hvem er dette i denne sammenhengen? Jeg definerer det til å være et slags økosystem fra ytre, hva man skal si, den innvandringskritiske fløyen i FRP. Da inkluderer jeg jo et par tidligere justisminister. Altså, de er jo et parti med et mangfold av meninger de også, og så den fløyen hos dem. Og da et mangfold av nyhetssider av varierende kvalitet, og tenketanker liksom på fløyen der. Human Rights Service, Dokument.no og Reset er jo de tre liksom store. Og så har du da masse Facebook-grupper og andre enda mer uorganiserte greier, og små organisasjoner av typen Stopp Islamiseringen av Norge og diverse. Sånn at alt dette oppfatter jeg da som en sånn ganske sånn dårlig organisert, men for så vidt ganske effektivt økosystem av aktører som til sammen utgjør den liksom innvandringskritiske økosystemet eller bevegelsen som i dag mener jeg da har et
disproporsjonalt stort avtrykk i offentligheten, og lykkes ganske godt i sine strategier med å liksom skyve debatten i sin retning. Da. Ja, det er stort avtrykk, fordi de er ikke så svære som de inntrykker, er det det? Ja, på en måte det at, i hvert fall hvis du ser på spørreundersøkelser, da, folks holdninger, nå er det litt vanskelig å si om folk bare svarer ja og ha på disse spørreundersøkelsene, men når det kommer til folks holdninger til innvandring og islam, for eksempel, så er det ganske sånn jevn nedgang i skepsis fra til 90-tallet til i dag, sånn at liksom, det er cirka halvering da, av mengden folk som for eksempel er, tror at innvandring truer norske liksom, arbeidsplasser, eller tror at islam ikke hører hjemme i Norge, eller er redd for å ha muslimer i nabolaget og sånne ting. Det, liksom, på alle målstokker så stuper det, liksom, og nå er vi nede i sånn 20-25%, da, ja. som er en substansiell mengde mennesker, men det var over 40, nærmere 50% i 1993 da, for eksempel. Sånn at du kan si at folk i Norge er blitt mye mer avslappet i forhold til innvandring i islam, og allikevel så kan du si at debatten rundt innvandring i islam har, på tross av dette, eller kanskje litt på grunn av dette, blitt enda hardere og mer sånn rabiat på en måte. Ja, ja, men, det er jo, men kan det være at folk også synes det er greit med islam i og med at det ikke kommer så mange flere med i muslimsk bakgrunn? Ja, eller du ser jo at det henger sammen med antallet folk, der de forstår at når flyktningkrisen smalt i 2015, så ble det en liten dupp igjen. Så det har vært en jevn utvikling hvor folk har blitt mer liberale. Oppoverdupp? Ja, folk ble mer skremt igjen, ja. Men så snudde det veldig fort igjen. Så det er jo et eller annet der, at om folk føler at det er en kontroll på innvandringen, så da kan jo selvfølgelig en person på høyre siden si at jo, men folk har blitt mer avslappet også fordi vi har fått mer kontroll. Men det stemmer jo ikke helt, fordi innvandringsbølgen til Norge, den store mengden innvandrere, har jo kommet de siste 15-20 årene, og i den samme perioden så har innvandringsskepsisen sunket. Så den alternative, det som veldig ofte refereres til på liksom forskning og sånn, er jo at folk er mest redde for innvandring akkurat når det begynner å komme et par nye brune fjes i nabolaget. Ja. Og når det begynner å bli ganske mange av dem, man blir kjent med de ungene leker sammen sånn, så slapp folk mer av. Så det er liksom litt sånn intuitivt, men det ser ut som det er det som har skjedd i Norge også, og det ser du også fordi i Oslo for eksempel er jo det stedet med flest innvandrere, og inkludert flest med på en måte fra utviklingsland, folk som har kommet med som flyktninger, og sånn sett er ofte tøffere å integrere, men det er jo her folk er aller mest avslappet. Ja. Så det er jo et paradoks der, at hvis det var sånn at frykten for innvandring var strengt knyttet til hvor mange innvandrere som var i nabolaget, så ville man jo da ikke hatt det mønstret oppmatt. Nei. Så det nettopp. Og ytre høyre, de vinner debatten. Ja, dette ble jeg utfordret på av flere. Det synes jeg er et spennende diskusjon, liksom, gjør de det? Ja. Så er min påstand at så lenge FRP sin mest innvandringskritiske fløy styrer justis og setter mye agendaen for politikken, av og til så blir det mer skrik og mindre ull, da, kan du si. Altså, Listhaug var jo ikke en vellykka minister hvis det kom til å stoppe innvandring. Hun endte jo opp med å legge frem masse forslag for Stortinget som ble nedstemt og i det hele tatt, og var tydelig komfortabel med å bare markere standpunkt versus liksom, og faktisk få gjennomslag. Men på et eller annet nivå så mener jeg at de lykkes ganske godt i å skyve hele ordskiftet i sin retning allikevel, da, fordi man diskuterer på helt andre premisser enn før. Altså, det er et eksempel som innvandringsregnskap, da, som mange mente var helt hårreist for mange år siden. Det er liksom noe allment klart, vi skal sitte og finregne på det. Ja. Og så blir det jo pirka litt borti da, at hvis du tar de samme tallene, så er jo veldig få nordmenn lønnsomme. Liksom, ideen om at vi alle skal lønne oss, ideen om at flyktninger skal lønne seg, det er jo litt komplisert, ikke sant? Det er jo ikke derfor vi hjelper folk fra krig og nød, at det skal gå i pluss på statsbudsjettet, OSV, OSV, sånn at. Men de har i hvert fall lyktes til å frame diskusjonen veldig langt inn i den retningen der. Og så vil jeg jo si at den der moralske panikken da, for at en eller annen innvandring i et eller annet sted er utaknemmelig, eller vil stoppe folk fra å feire jul, eller ikke vil ha utlandske flagg i 7. mai. Altså, alle de der oppkonstruerte panikkgreiene der har jo dominert ganske mye, i hvert fall blant de som er mest engasjert, og det mener jeg jo at det er som et mønster, er jo da at flertall er mer avslappet, men de som ikke er avslappet, de er mer hysteriske enn noensinne, på en måte. Og det ser man jo litt. At når Siv Jensen skriver sånn, vennligst ikke kall folk, ikke hets Lan-Maries barn, da. Altså med vårt kommende barn, så er halve kommentarfeltet sånn, nei, landsviker, jeg går til helvete! Ja. Og da er det liksom, ja, men i alle dager, altså når hun liksom blir sittende, når hun er landsviker, så blir hun ganske få igjen blant jøssingene i Norge, da, ifølge disse folka. Ja. Det er litt trist, ja. Og nå har det kommet noen antydninger på hvor mye landsvikere det var på 40-tallet, så. Ja, det var vel. Det var bare noen gode jøssinger, jeg har skjønt nå. Det er ikke så mange av de. Ja, hun er min kone i dag på stort seminarium om dette. Dette er det hun liker mest av alt, ved siden av miljøpolitikk.
er å fordype seg i en sånn krigshistorie. Jeg, av de lurer på om hun mentalt er en 50 år gammel mann. Så går, så på, altså hun, går, hun er på et arrangement? For... I dag er hun på seminar om hjemmefronten og krigen og Martin Michelets bok og sånn. Yes. Så det er da, for hun er litt fri i dag, og det, ja. Hvis hun er fri og virkelig skal kose seg, da setter hun seg ned som en annen 50 år gammel gubbe med en bok om krigen. Ja. Ja. Veldig guttete å være interessert, og særlig 2. verdenskrig, eller kanskje alle kriger vil jeg tro, men rart at det er sånn egentlig. Ja, det er rart at det er gutte. Jeg synes den står barrikaden der. Det er en av våre første dater, så husker jeg tipsa om Hardcore History, en episode om, som mange har hørt på, en episode om Genghis Khan. Andre date, så hadde jeg hørt gjennom 6 timer, og da hadde vi lang diskusjon om liksom, innhold og det, ja, i hele tatt. Så det, her følte jeg det klaffet veldig bra. Ja, det var, just, det var heldig i sånn sett. Ja, det anbefaler. Men det må jo få flere unge kvinner da, til å engasjere seg i krigshistorie, selvfølgelig. Ja. Så, men hvorfor vinner ytre høyre debatten da, som vi så... Hvis man kan si at de gjør det? Ja, i den grad de gjør det. Altså, jeg mener i hvert fall at de har lyktes med en del strategier som på en måte har fått, hva man skal kalle det, liberale majoriteter, eller de som er vi, eller de som er avslappet i større grad, til å liksom havne på her da, at man hele tiden føler at liksom, vi må, hva man skal si, komme dem i møte, eller forsvare oss. Og man, jeg sitter i hvert fall med en følelse at hvis man synes det er greit med å ta imot flyktninger og innvandring og et visst nivå, liksom, og, eller at man synes at det går noe egentlig ganske greit, så er man litt politisk ukorrekt, og det er litt crazy å si, og du skal være veldig forsiktig, for ellers så får du på pukkeren, liksom, og det er jo litt rart med tanke på at det er majoritetsstandpunkt, og et all erfaring tyder på at vi gjør det ganske bra på integrering, og at Norge ikke blir islamisert, sånn. Og de har jo lyktes i mine øyne i å fremstille sin interessekamp på en måte, da. De har jo, det er jo ikke en egen interesse så mye som en slags overbevisning de har, men ja. Men de har lyktes jo å fremstille deres på en måte særstandpunkt og interesse som om det var liksom et prinsippspørsmål. Mm. At ikke sant, hvis ikke de får lov til å dominere alle flater, så blir de jo sensurert og knebla. Og hvis noen sier, ja, bare stopp en halv, vi trenger jo ikke å stemple alle innvandrere, eller vi trenger ikke å ha dette som hovedoppslag hver dag, eller vi trenger ikke å liksom fyre oss opp over dette her konstant. Det finnes andre ting å diskutere, så er jo alltid liksom svaret at nå knebler du, nå tør du ikke ta debatten, det er viktig å tørre å ta debatten. Ja, for det er debatten man driver å ta hele tiden. Ja, og ikke sant? Så min, og det er men det tar du debatten, eller er du lei av å ta for det er jo... Nei, jeg kan sikkert anklages for å ikke ta debatten så mye, ikke sant? Fordi på en måte så gjør jeg det, men man tar det jo på det metanivået som alle er lei av, da, som er liksom debatten om debatten, at man sitter og krangler om burde disse holdningene være akseptable. Men så er jo min påstand da, at det folk kaller metadebatt om debatten og debatten og sånn, er veldig ofte det politikk er, på en måte. Ja. Og der bruker jeg noen tankemodeller som for så vidt har eksistert lenge, da, men at hvis du ser for deg at liksom, politikken går ut på i stor grad å legitimere eller delegitimere ideer som igjen kan bli til politikk, da. La oss si at jeg prøver å få folk til å akseptere ideen om at vi burde slutte å pumpe olje. Og hvis jeg lykkes med det, så kan politikken følge, liksom. Men da må jeg først få den ideen til å slutte å være koko, og bli liksom akseptabelt, sant? Men hvordan gjør man det, da? Nei, det gjør vi jo på vanlig vis, da. Man må skrive og tenke og komme med påstander og demonstrere Twitter, slutt og markere. Slutt å poppe på olje! Twitter, jo, men det er jo helt normal, liksom. Man prøver å tvinge seg til et rom i offentligheten og få ut de argumentene man vil ha, da. Det er jo helt vanlig sånn politisk diskurs. Og så er jo da poenget at i den, det spillet der, sånn som man ofte tenker på det, som jeg bruker som tankmodeller, er, det finnes to i hvert fall tankmodeller. Det ene er at det er et vindu, som liksom at alle standpunkter er liksom, det som er i midten av det vinduet, det er det alle er enige om at sånn må vi holde på, liksom. Ja. Det er, så, midten der så er det på en måte det som alle er enige om at det er det riktige å gjøre, og så i randsonen så er det ting som ikke er helt innenfor, eller som kan diskuteres, så er det ting som er helt utenfor, sant? Og så handler det veldig mye om å skyve det vinduet i sin retning, sant? Ja. Jeg liker bedre en modell som heter, som er ganske overlappende, da, men som heter sirkler av legitimitet, på en måte. Som også er litt det samme, at du har tre sirkler. Den indre, der hvor på en måte det som alle er enige om, om demokrati er viktig og sånn, som pleide å være kontroversielt, men som nå har blitt helt, på en måte, alle mener det. Der er det en i midten, og der er det for eksempel sånn at hvis en journalist snakker med noen som er for demokrati, så henter de ikke inn en ny kilde som er mot, sant? Nei. Det er så udiskutabelt at det står... Jeg vil si lakmustesten er om det kommer inn i kongens nyttårstallet. Da vet du at det er det helt i midten her, liksom. Ja. Men så har du da den midtre som er sånn, dette kan vi diskutere. Formuesskatt er bra eller dårlig, eller vi burde ha en pensjonsreform, eller vi burde begynne med skolemat. Masse ting som, du er ikke gæren hvis du har det ene eller andre standpunktet, men det finnes ikke ett standpunkt som alle er enige om. Ja. Og så har du den ytre som er, du er koko hvis du mener dette, og vi gidder ikke ta deg med. Ja. Og så er min påstand at veldig mye av politisk arbeid handler om å skyve sine ting innover, og andre ting utover, sant?
Men det er likevel, det kan ikke være noe nytt tilfang her. Man må presse ut noe for å få noe nytt. Ja, jeg påstår det i den for sånn, og det er jo et veldig godt spørsmål, ikke sant? For kan man da åpne debatten mer? Ja, lage et større vindu, ja. Ikke sant? Eller betyr det bare at man egentlig skyver den? Og min påstand er at fordi det finnes bare så mange timer i delen, og så mye oppmerksomhet, og så mange flater, og så mange ting som vi tar seriøst, ikke sant? Det er bare, veldig mange ideer er jo gjensidig motstridende, sånn at du kan ikke både være for og mot homoekteskap, liksom. Så mange ting kan jo ikke eksistere samtidig helt. Mens andre ting er også sånn at det går ikke an å bruke på en måte like mye tid på alt, for da finnes det jo ikke noen, ikke sant, da har vi jo tankene våre overalt. Politikken handler veldig mye om å konstruere ting inn i noen rammer, da. Sånn at for eksempel en aviseredaktør da, eller en annen portvokter, Dagsnytt 18-sendinga om dagen, ikke sant, Dagsrevyen, har bare plass til så mye stoff. Og så velger de det de synes er viktigst. Og hvis de skulle valgt alt, så ville de jo ikke, da måtte jo Dagsrevyen aldri tatt slutt, da. Måtte vært alltid nyheter, for så vidt. Men det er rett og slett noen det finnes sånne naturlige begrensninger som stopper det hele. Og det gjør i praksis, det tvinger oss til å ha en ganske ubehagelig debatt om sånn, hva skal dominere, hva skal ikke? Hva er det vi mener? Og det er det jeg føler mange redaktører og andre som for så vidt har en ganske tøff jobb med å prøve å sondere dette landskapet ofte er litt dumme på, at de ikke anerkjenner at de gjør hele tiden sånne valg. Ja. Og du ser ganske få kronikker om homopati i de store avisene, eller om at Erna Solberg er en øgle. Eller, altså, det finnes en del standpunkter som egentlig du kan argumentere for at hvis mange mener det, så burde de slippe til, men da er redaktøren liksom, nei, det blir litt for dumt, ikke sant? Ja. Og samtidig så er det mange standpunkter som får veldig mye plass, fordi de oppfattes som brennbare og aktuelle og viktige, fordi det er mange som mener dette, eller så videre, så videre. Ja. Så min påstand er vel bare at innvandringsmotstanderne har vært veldig gode på å skyve sine ting kjempeut opp på dagsordenen, og få det til å bli veldig aktuelle, og skvise ut andre ting, da. Og da er min påstand at i den grad ytre høyre har at vi har, folk snakker om at vi har fått en mer åpen debatt hvor mer innvandringsfinte standpunkter har blitt tatt inn i varmen. Så er min påstand at vi har ikke egentlig fått en mer åpen debatt, vi har fått en mer høyrevridd debatt i hovedsak. Ja. For det har jo skvisa ut andre ting. Da har vi ikke hatt like mye tid til å prate om hva noe enn annet vi kunne prate om, om det var ulikhet eller fattigdom eller klima eller andre ting. Ikke sant? Ja. Men jeg, apropos det med metadebatt, det er artig at du snakker om, for jeg så bare at du hadde og hvilke ideer som får plass i offentligheten, at du retweetet en dialog som FRP's Jon Helgheim hadde hatt, hvor han foreslår at de skal bygge diker i Bangladesh, sånn som de gjør i Holland. Det var sprekt innspill. Jeg synes det var et veldig sprekt innspill. Men så, jeg merker at det der, for da handler det ikke om diker i Bangladesh, det blir jo bare, man gjør jo narr av Jon Helgheim. Men hvorfor kan man ikke tenke sånn, det er helt umulig å bygge diker i Bangladesh? Det ville vært en utfordring, tror jeg. All dikebygging er by på utfordringer, det er det ikke noe tvil om. Men for da diskuterer man jo ikke saken. Nei, men sånn er det jo ofte da, hvis man tenker at... Og Jon Helgheim blir jo sikkert da litt opprørt, for det er sånn, jeg sier bare at i Holland så funker det. Men det, samtidig så er det jo verdt å være klar over at det meste av offentlig debatt handler jo ikke om å overvise den du diskuterer med. De er jo programforpliktet til å være uenige, liksom. Det er jo ingen politiske debatter mellom partiledere hvor de sier at, vet du hva, jeg tror jeg, nå har jeg ombestemt meg til å melde meg inn i KrF. Det var så innmari godt argument. Ja. Så det er jo for publikum. De vil bli elsket av publikum, men de vil bli hatet når de kommer tilbake til partikontoret. Ja, man snakker til galleriet, liksom. Så, så det mener jeg også folk må være klar over. At, liksom, altså, jeg er jo veldig for dialog og gjensidig forståelse, og på en eller annen måte så er det dumt å... Jeg mener jo at det er veldig dumt hvis politisk debatt bare handler om å slå hverandre i hodet og idioter forklare hverandre, men jeg vil gjøre et unntak for Jon Helgheim. Ja, men hva tror du Jon Helgheim tenkte da når han begynte på det? Det kan enda bare skreie ut for han også. Jeg vet ikke om han hadde en tanke om å presentere dikebygging i Bangladesh. Nei, jeg tror det var noe han liksom kom på der og da, da. Er min mistanke. At det ikke har vært. Han har ikke levert noen egne forslag at Norfund skal gå inn og starte et prosjekt. Jeg tror ikke dette har vært noe som har ligget i Kjømda, liksom, som han endelig nå fikk lov til å presentere. Men tenk deg, hvem ler sist når Jon Helgheim crowdfunder altså, en svær dikemaskin der nede. Ja, det blir jo fantastisk. Nei, altså, det er jo noen sånne spennende eksempler på at av og til nytter det kanskje ikke å gå helt i dialog. Og det er jo også en diskusjon da, ikke sant? Argumentere folk i god tro eller ikke, liksom? Kan også spørre seg. Jeg mener for eksempel at det evinnelige argumentet som ofte kommer fra ytre høyre med at det vi er opptatt av, det er ytringsfrihet. Det er derfor vi driver med politikk, sant? For det er så innmari viktig med ytringsfrihet. Ja. Og så hvis du da, hvis det finnes et enes eksempel på, eller hva skal jeg si, med en gang det er i deres interesse å kneble noen andre, så er jo de ivrigste alle. Det er jo ingen som skriver så mange brev til Kringkastingsrådet eller PFU. Nei, det er sant. Så det er jo et eller annet der som tyder på at dette er ikke
først og fremst en glødende engasjement for ytringsfriheten. Det er jo ytring mer til oss og mindre til andre. Men i boka di så skriver du jo veldig mye om ytringsfriheten, og det, det er litt sånn der lefler med... Altså, for den er jo ikke... Altså, disse ytringsfrihetsfundamentalistene, er det det heter, som at alt skal være greit, det fungerer jo egentlig ikke, og sånn er i hvert fall ikke særlig pragmatisk. Nei, altså, jeg påstår det at det... På en eller annen måte så var det noen som... Jeg trykker jo inn 22. juli som et bakteppe her også, da, på en eller annen måte, fordi det var så åpenbart liksom en traumatisk opplevelse som vekket en del vanskelige debatter om liksom, sammenheng, da, som jeg mener er viktig å se sammenheng mellom ord og handling og mellom på en måte retorikk. Og vi er ganske vant til å tenke sånn egentlig, at noen type ideologi eller retorikk kan være farlig, sant? Og det var jo det man på en måte ble obs på der, da, at hvis du går rundt og sprer denne Arabia-teorien, så kan det være farlig. Og da mener jeg på en måte at et perspektiv vant veldig fram, da. Og det mener jeg jo de selv har innrømt litt, og når jeg sier de, da mener jeg kanskje de som kan. Så Knut Ole Åmås har selv gått ut av tidligere debattredaktør i Aftenposten og sagt liksom, jeg var en del av det konsensusen som dannet seg etter 22. juli, og jeg ser at, uten at han egentlig sier at det finnes noe annet klar vei videre, så påpeker han i hvert fall at det har jo ikke gått helt som vi tenkte, på en måte. Nei. At det å få trolla opp i sola og... Ja, for de sprekker ikke. Nei, de gjør jo ikke det, sant? Alle var helt sikre på at det skulle sprekke. Det kan jo diskuteres som han var, men jeg har i hvert fall inntrykk av at tanken var at det skulle skje et eller annet magisk. Jeg følte det var ganske grei konsensus om at trollen skulle sprekke. Ja, det følte sånn, og det var jo også i mine øyne da, i hvert fall problematisk at flere av de som da tok til ordet fra mer sånn her ja, ytringsansvar ble brukt, Eskild Pedersen, ble ganske hardt skutt ned, altså. Det var liksom litt sånn at det var han som var skurken med landet, det ble litt sånn, våger du å si det, ikke sant? Ja, for det er veldig betent å i hele tatt nærme seg og snakke om noe som kan ha med innskrenkning i ytringsfriheten å gjøre. Ja, og det er jeg for så vidt enig i at det var jo der jeg følte at det ble en veldig sterk misforståelse, for det er ganske interessant å se nå at FRP, hva var det i forbindelse med det? Det var jo en FRP som gikk ut senest forrige uke og sa vi må vise ytringsansvar. Ja. Tenkte at, ja, men da, jo, det var jo i forbindelse med nå at vår kjære justisminister Tor Mikkel Wara fikk oppleve at et black box teater satt opp et stykke der hvor hans hus var synlig da, et videoklipp, og så opplevde han at noen kom hjem og tagget på bilen og huset hans og prøvde å tenne på bilen og så videre. Ja. Jeg var en av de som reagerte sært på det. Du likte ikke teatret der, du? Nei, jeg sa at de burde ha vist mer ansvar da. Ja. Men da er også mitt argument at de skal jo ikke nekte støtte eller sensureres, men jeg oppfordrer til ytringsansvar. Ja. Og det samme gjorde FRP, og skrev at nå må Blackbox vise ytringsansvar. Så jeg, ja, men ok, velkommen etter. Liksom. Da er vi enige om at det finnes en eller annen mulighet for å si, ikke dere skal herved knebles, men vi holder dere herved ansvarlig for at noen kan tolke deres ytring i den retning, at det kan skape radikale, ikke sant? Og det var jo det FRP veldig lenge nekta også i den sammenheng. Mm. Jeg mener jo det var helt riktig å altså ikke klistre de veldig hardt opp mot 22. juli, for det hadde de ikke fortjent, sant? Breivik hadde meldt seg ut til alle, men de hadde brukt retorikk som var innenfor den der Arabia-logikken, da. Ja. Sånn som å snakke om snik-islamisering er et sjukt skummelt konsept, sant? Ja. Det er liksom, det er noen skjulte krefter som islamiserer Norge. Og det tok det jo 2 år, da, før, jeg husker at han godeste... Ketil Solik Olsen gikk jo ut og beklaget det i 2013 og sa at det var dum. Det skjønner vi selv, at vi kan ikke gå rundt og mistenkeliggjøre alle våre politiske motstandere for å i skjul ville islamisere Norge. Den er litt forskrudd, sant? Ja. Men det tok da 2 år, og i mellomtida så hadde jo Siv Jensen gått til og sagt ikke på tørre møkka, vi skal gidde å ta noe selvkritikk for noe vi har sagt, for da blir det en trussel mot ytringsfriheten. Og der mener jeg liksom, vi har kommet litt lengre i den forstand at FRP også, for jeg mener jo det er FRP og Høyre som har det største ansvaret her. Ja. Det er deres bakhold, liksom. Akkurat som det er liksom, hvis en eller annen miljøverner går ut og sier at nå må vi bare begynne å drepe folk for å redde kloden, så føler jeg et større ansvar for å ta avstand til det enn liksom Kelsen Olsen. Ja, men de synes vel det er litt fælt at de skal få det stempelet på seg, i og med at man kan jo også tenke at det var bare en fyr som var medlem av FRP, men han var paranoid schizofren i tillegg. Hvertfall er det mange psykiater som mener det, da. Jeg tror psykiatri har masse plass i både den og veldig mange andre terrorhendelser, men samtidig så er det en ganske vanlig ting i politikken, da, at man tar tak i hva man skal si de etablerte partiene. La oss si at AP blir avkrevd svar hvis en eller annen kommunist maner til vold. Ikke sant? At, det var ikke mer enn en par uker siden at Jonas Gahr Støre satt på politikkvarter og svarte, forklarte forskjellen på han på AP og Rødt, og sa at jeg tar veldig sterk avstand fra Rødts liksom, revolusjonære linje. Så kan man diskutere om det var nødvendig eller ikke, men det førte han et behov for, og det var også et naturlig spørsmål å stille på en måte, da, gitt at de er på samme fløy. Sånn at, nå samler ikke jeg Rødt og ekstremister, men ideen om at etablerte partier må svare for sin egen, sitt politiske omland, da, det er ganske vanlig. Ja. Og så er jo tanken her liksom at i den grad FRP lefla med sånn konspiratorisk islamofobi og ideen om at sosialdemokrater står i ledtog med dem og sånn, som de til dels flere av deres folk stadig gjør, så må jo de rydde opp det, sant? Og det har de ikke gjort. Og det er de stadig, nå begynner det å bli litt bedre, men det er stadig sånn at
betakker seg mye for det da. Altså du har folk som Kent Andresen som nå er da i sitter vel i et bydelsutvalg i Oslo Østensjø og stiller på liste for FRP nå. Han kan komme inn i bystyret neste runde liksom. Han har jo sittet og skrevet på dokument.no som skribent, ikke sant, og maner om at vi må ha massiv maktbruk mot de muslimske enklavene i Norge, kanskje vi må mønstre på heimevernet. Da tenker jeg, ja. Det hadde vært greit om ikke Oslo FRP nominerte han på lista si da, at ja. De hadde en eller annen... Det kan godt sikkert være lurt, ja. Ja, jeg føler jo at det en sånn type retorikk, liksom, hvis noen hadde sagt at man vil bruke Oscarsborg til å senke alle cruiseskip på veien i fjorden, så hadde ikke han kommet på NRGs liste, selv om vi da, liksom, selv om jeg liksom i tråd med våre visjoner for en cruiseskip ja. Fri i Oslo, så ville det ikke vært helt der, liksom. Ja, nei, det er et godt poeng det, altså. Ja. Men så er det da, ok, nå vet vi hvorfor at de vinner, og hvorfor de vinner, men så hvordan skal vi stoppe ytre høyre? Ja, nei, det første er jo det jeg sa akkurat nå da, om at det etablerte høyre må jo presses til mer da, enn de gjør i dag, til å rydde opp i egen bakhold liksom, at det ikke sant, det er deres jobb først og fremst, og de fleste av de folka som jeg beskriver her, Dokument, Reset, Human Rights Service, og enda mer ute i The Wild, liksom ute i Vildmarka der, de hører ikke på meg, de blåser jo i hva jeg skriver i en bok, sant? De er jo eventuelt, så kan de høre på Listhauer, liksom. De skjønner jo, hvis de blir irettesatt av de folka de heier på, da, i ja. Større grad. Og det handler jo også om, tror jeg, ideelt sett, så bør de skjønne at det er deres interesse. Ja, men tror du ikke jo. Hvis du ikke moraliserer så fælt, og har så mye pekepinn og er så syrlig og sånt, det kanskje lager litt... sunnere debattklima? Jeg tror ikke det, altså. Fordi det handler jo i hovedsak om hva man skal si, altså det er jo interessant at den rettsettelsen her går aldri den andre veien, sant? Det er liksom aldri sånn at må folk slutte å kalle MDG for idioter, for da blir de bare verre. Vi må lytte til dem, vi må gi dem dialog, vi må passe på så vi ikke skyver de fra oss. Altså, det er også en ganske smart knep det har kjørt, da, som er ideen om at å kritisere ytre høyre er enten å kneble dem eller å styrke dem. Ja. Jeg tror ingen av delene stemmer, liksom. Jeg tror det var veldig nyttig at folk satt ned foten mot Listhaug i vår, ikke sant? Altså, nå i mars 2018 så var det da, ikke sant, hun la ut det der meme sitt. Grunnen til at det at AP hjelper terrorister og sånt. Altså, grunnen til at det ble et mageplask og grunnen til at hun måtte gå av var jo at mange nok reagerte, på en måte. Mm. Og da tror ikke jeg at den der pass på å ikke provosere dem, da blir de bare verre. Det er jo egentlig den... Men det var jo ikke deres egen bakhår som rydde opp i dette, var det da? Nei, det var jo de andre borgerlige partiene. Altså, det var jo egentlig KrF, da. Altså, vi kan jo gi ros til Rødt for å ha levert mistillitsforslaget, men så var det jo egentlig Knut Arild Hareide som liksom fant sin indre... Så får vi se hvordan det blir med en flertallsregjering. Ja, han falt på han, ja. Så var det det funket. Det var det, ikke sant? Så jeg bare sier, altså, det var jo det at det ble nok press på de borgerlige partiene til at i hvert fall ett av dem snudde da, og sa at vi kan ikke akseptere dette her. Men Bjørnar Moxnes var jo helt unnværlig da, i akkurat den sammenhengen. Ja, det ble en dynamikk der, og jeg tror det var viktig at noen la det frem. Men samtidig så det ble jo en måte å fokusere den kritikken på da. Hun gikk jo strengt tatt av før mistillitsforslaget ble vedtatt, men det var jo fordi de så at det kunne komme. Men det interessante for meg der er jo, og det som er litt trist er jo da for eksempel at Erna Solberg sa jo i praksis at hun var villig til å gå av i stedet for å bare korrigere sin justisminister. Så det var jo liksom, ja. Det var jo tydelig at hun ikke hadde liksom kontroll på den situasjonen, og det mener jeg jo, men der mener jeg at ikke at det er liksom, det er ingen som kommer til å høre på meg på høyre side der, men jeg tror det er bra, ja, men jeg tror det er flere, ikke sant, det som skjedde med den saken der da, er jo at veldig mange så det samme, og det føler jeg, hvis du skal liksom ta den, jeg kan jo komme inn på et annet grep til bruker da, det Listhaug gjorde der er jo såkalt hundefløyting, at du sendte et budskap på en litt skjult måte, som er helt, det er standard, ikke sant, at du har en eller annen ganske drøy ting du vil si, og så pakker du det litt inn, ikke sant. Og det er litt som mobbing i skolegården, som en god mobber er god til å liksom tenne, altså trykke på de riktige knappene, og så hisse folk opp, og så med en gang det smeller, så jeg har ikke sagt noe, jeg bare, ikke sant? Og sånn var det litt der også, at du visste akkurat hvor langt du skulle gå, eller Espen Teigen, og hvem var det? Det var jo han andre fra Drammen, som jeg glemte, som også hadde forfattet innlegget. Ja. Det var Jon Helgheim det også, faktisk. Ja, var det det, ja. Ja, han skrøt det på Twitter. Men i hvert fall ja, Helgheim, de som hadde... Helgheim Teigen Listhaug-produksjon. Ja, det var en samproduksjon. Ja. Men målet der var jo at det skulle gå akkurat langt nok, og at AP skulle bli sure, og så skulle AP dritte seg ut fordi de ble sure, og så skulle alle liksom le av dem, sant? Men det som skjedde er jo da fordi mange nok hørte lyden, for å forklare hundefløyta, er jo at du blåser, og så skal bare de riktige folka høre det, sant? Hundene skal høre det, men ikke alle andre.
Og sånn er det, var det her, plutselig så skrev både Aftenposten og VG og mange på lederplass, det der går ikke an, liksom. Nå må dere, vi skjønner hva det skjulte budskapet her er, liksom. Det sømmer seg for en justisminister. Og det bidro da, i sum til å skape nok, på en måte. Da var liksom the jig is up, liksom. Du kan ikke sitte og blåse i hundefløyta hvis alle hører det, ikke sant? Mobberen i skolegården blir jo avslørt hvis alle sier, jeg ser hva du, hvis læreren kommer og klipper dem i øra og sier det, du kan ikke holde på sånn. Ja. Så det blir litt sånn banal metafor, men det er litt sånn jeg føler det var der også, at det er fullt mulig å rydde opp det, så lenge det blir et stort nok press, da. Og jeg kan utøve relativt lite press fra ytterkanten, men på en annen side så jeg kaller meg ytterkant, men jeg er jo, MDG er et ganske liberalt parti på innvandring og integrering, da, og sånn sett langt ute fra... Hva er det dere mener om innvandring og integrering, egentlig? Vi mener at vi må ta imot flere kvoteflyktinger, for eksempel, at vi må kunne akseptere flere klimaflyktinger i fremtiden. Vi har vært på en måte, vi var ikke med på det flyktingforliket i 2015. Ja. Det var også SV som ikke var med, Rødt var på Stortinget den gangen, men fordi vi mente at det var for strengt og for mye, altså at det ville være en innstramming som reduserte integreringen, rett og slett, så det er mange sånne ting, men så akkurat i den diskusjonen så er vi ganske fjerne fra FRP, og ja, det gjør jo også da at jeg ser jo at mine innspill ikke nødvendigvis veier så tungt, men jeg tror resten av offentligheten trenger å ta en runde på det, liksom sånn, hvordan slår man ned på det som åpenbart er forsøk på å trolle offentligheten med den type ting, da? Men hvordan tror du at høyresiden, hva de tenker om når du klikker i Dagsnytt 18 og sånt, tror du det kan ha noen negative konsekvenser? Ja, sånn sikkert, sett? Men ikke sant, det bryr jeg meg ikke så mye om. For jeg tror også det blir for meg en helt annen greie. Ikke at det var så veldig kalkulert, da, men det var litt grann kalkulert i den forstand at jeg hadde tenkt at jeg kan like gjerne kjøre på, gitt at han der er så... Jeg hadde sett et radioprogram med han der... Det var Klungtveit og Morten Myksvold, ja, for henholdsvis filter mye etter Bergens Tidende, som hadde diskutert med Lurås, Helge Lurås, og de hadde blitt overkjørt. Ja, og da tenkte jeg, han var veldig sånn dampveivals der, så tenkte jeg, det er liksom steinsakspapir, at jeg må bare sannsynligvis, hvis jeg legger meg på den samme linja som han hadde, så må han legge seg på den flatlinja. Du kjørte Lurås' linja, rett og slett? Ja, litt, eller jeg tenkte at hvis han kommer til å være sånn nå, så er det bare liksom, da må det bli på en måte, da må jeg overgå det. Ja. For hvis jeg sitter stille og venter på ordet og skal være den saklige, som han også kan gjøre av til, som han valgte å gjøre, da, så får man aldri ordet. Nei, det så det er mange sånne interessante, men det er bare sånn debattteknisk. Men poenget i hvert fall, det å hisse seg på den måten, nei, jeg tror ikke det overviser de på andre siden. Men jeg tror også at folk som, det har i hvert fall fått veldig mye tilbakemelding på, at veldig mange som er lei av å sitte på hendene og være snille, da, synes det var deilig at noen snakket litt liksom klarspråk, eller i hvert fall tydelig på fra et perspektiv. Ja. Og at det også er noe som ærger meg litt, at det er jo en sånn enveis polarisering, hvor mantra på den liberale siden, da, enten man er i partiet Venstre eller KrF, eller ut på venstre siden eller MDG, er jo at vi må være snille og rolig og saklige, og så vil jo alle etter hvert se at vi er de saklige og fornuftige, og så vil de sinte og aggressive liksom brenne seg ut og dumme seg ut. Da, for det synes jeg er en god tanke, da. Det er jo bra, og det er jo fordi vi alle har sett for mye på The West Wing, ikke sant? At vi tenker at i politikken så er det sånn Joshua Bartlett, han holder sånn tale, så sier han sånn, hør nå her, du kristenkonservative, jeg skal fortelle en ting, at i Bibelen, hvis du kanskje ikke, men der står det et par vers som du ikke har lest. Og, og så vil alle etter hvert sånn, yay, så klapper alle, ja, så står han igjen. Og så jubler begge. Og så står han fyren igjen sånn, åh, jeg var dum. Ja, og så kommer den seriøse konservative innenfor sidelinja og sier, vet du hva, jeg tror vi finner et forlik, og du har satt den dumme på plass, ikke sant? Men det er jo ikke sånn det er. Det er jo bare en fantasi som sånne liberale folk har kokt opp. Det er jo drømmen. Mm. Hele den serien er jo laget basert på de samtalene med folk som vi har i dusjen om morgenen etter å ha irritert oss grønn over å ha sett på debatten for dagen. Hvis jeg hadde hatt han der, så skulle jeg sagt det sånn. Ja, holdt en tale. Ja. Og så er det jo ikke sånn i virkeligheten. Og så er jo min følelse bare det at vi har jo ikke fått noe payoff på det. Og jeg sier jo ikke at man skal klikke så mye, men man må kanskje i hvert fall tørre å være litt mer hard i klypa i noen sånne sammenhenger. Da. Ja. Fordi den der høflige, tålmodige linja, den gir jo ikke noe uttelling, ikke sant? Nei, så du bare durer på å være deg selv, det er det du tenker? Ja, litt, eller i hvert fall, det er noe interessant med det at man fortier seg og er liksom veldig sånn, ja, og så blir det aldri noe payoff, liksom. Men du er ikke redd for å støtte fra deg potensielle MDG-velgere eller andre venstre-velgere, for å være litt sånn... De fleste har, nei, men... Hvor moraliserende vil du si du er på en skala fra 1 til 10? Det er nok 8, kanskje. Men jeg mener jo at det er et spørsmål om moral, i veldig stor grad. Altså, hvis du, det er jo ikke noe økonomisk på en måte, argument for å ta imot masse flyktninger. Det er jo ikke noe vi gjør av egen interesse. Sånn. Altså, det å liksom
hele den diskusjonen, eller hvordan vi behandler våre liksom, nasjonale minoriteter da, og folk med, om de er muslimer eller andre, altså, det handler jo veldig mye om etikk. Det er jo liksom, skal folk føle seg hjemme her? Skal de føle at de er på B-lag og er litt uønsket, sant? Ja. Det føler jeg veldig sånn, det handler jo litt om at integreringen går bedre, og da går økonomien bedre, men det er jo ikke derfor jeg er opptatt av det. Nei. Det er jo fordi jeg ikke vil at folk jeg kjenner som har en minoritetsbakgrunn skal føle seg utenfor, liksom. Ja. Og det samme liksom, ta imot flyktninger sånn, vi tar jo imot flyktninger fordi vi synes det er riktig, og så er det litt sånn her, fordi at hvis ingen tar imot flyktninger, så kan vi jo alle på en måte, hvordan blir det da den dagen vi blir invadert, liksom? Altså det er litt titt for tett her, ikke sant? På et eller annet tidspunkt så kan det hende vi trenger et regelverk for flyktninger som kan hjelpe oss, sant? Ja. Vi har liksom bare lagt til grunn at det aldri kommer til å skje, men det er jo verdt å ha i bakhuet, men utover det så er det sånn, vi tar imot flyktninger og driver med bistand fordi det er snilt å gjøre. Ja. Det høres jo veldig nisset ut da, men det er jo det det er liksom. Men, er du, hva tenker du om islam egentlig? Er du ikke litt redd for at det skal bli utrolig mange muslimer i Norge? Nei, jeg er jo ateist, så jeg mener jo all religion er litt sånn fjolte, og ja. Håper jo at alle slutter med det. Nå er jeg jo katolsk gift, og land er for så vidt katolikk, men ikke sånn kjempeaktiv. Men nei, altså, jeg synes jo for så vidt det er bra at den debatten også, altså det tror jeg er det vært den store grunnen til at folk har vært litt frustrerte, og har jo vært at deler av venstre siden har vært sånn her, la oss for guds skyld ikke snakke om problemene ja, islam, for det har vi ikke råd til, sant? Ja, for vi får ikke høre om hva dere egentlig syns om det, fordi dere har nok med å på en måte fordømme høyresiden. Vi hadde en knallhard debatt på forrige landsmøte, for eksempel, om hvorvidt vi skulle gå, hva var det da? Var det hijab eller var det niqab? Altså, om sånn forbud mot en, ja, og forbud mot omskjæring, var altså en kjempehard debatt, hvor folk tror om å melde seg ut av det med andre, for det er jo sånn der, jeg mener ikke det er spesielt viktig i den store sammenhengen hvis vi skal stoppe kloden fra koke over, så er jeg litt opptatt av at vi ikke bruker alt for mye krefter på den litt mer sånn. Er det det dere sier når du har så mye? Nei, nå blir det noe vi ikke glemmer at det koker her. Liksom. Jeg er litt der, liksom, at bare la oss holde fokus litt grann når vi ikke bruker 90% av kreftene våre på den diskusjonen, men det er klart det er viktig fordi det gjelder, da. Hva stemte du i hijab? Nei, vi feiget ut på begge. Jeg tror det er litt som at Høyre aldri klarer å vite et standpunkt om surrogati, så tror jeg også vi endte opp med at forslagstillerne trakk den formuleringen de hadde, og så ble det et eller annet, men det, jeg tror ikke vi landet på noe i noen. Hva mener du om hijab da? Hijab mener jeg jo ikke løses med forbud, men jeg blir jo irritert når jeg ser småbarn med hijab. Ja, ikke sant? Det. Ja, jeg tenker, herregud, utrolig dumt at man skal tvinge unger til å gå med det, men ja. Jeg synes ikke det. Man får litt, sett litt ansikt av hijab, men ja, det er litt på siden av diskusjonen, litt, kanskje. Det, kan, det er ikke bare stygt. Nei, men jeg er jo, ja, det ja, det mener jeg er problematisk, ikke sant? Men jeg er ikke sikker på om det å, liksom, for å være helt ærlig, jeg har vært for skoleuniform lenge, men det er det ingen som er enig med i partiet. Og jeg har heller ikke turt å foreslå det, for jeg orker ikke ta den krangelen. Men jeg mener at skoleuniform hadde vært en god løsning da. Ja. At det ville også, for jeg er også veldig opptatt av det med økonomisk ulikhet, at liksom, det blir da mye mindre synlig hvem som er rike og fattige foreldre. Det vil jo stadig være lett for unger å finne ut av, men litt vanskeligere da, ikke sant? Det blir ikke sånn merkeklærpress og sånne ting. Men blir ikke merkeklærpress når du kommer hjem fra skolen? Jo, det kan det godt være, men i skolegården i hvert fall så er det mindre synlig. Så det er bare sånne småting, så jeg har vært litt sånn på nippet, og da må vi selvfølgelig da i sånn MDG-ånd, så må de da kle seg sånne batikkklær og ha sånne fotformsko og bøttehatt og sånne, ja, fader, det har veldig provoserende klesstil sånn sett, ja. Det er så lite sommer heldigvis, og dere dekker dere til en del. Heldigvis er det ikke så synlig ofte hva vi egentlig vil. Altså, det er jo ikke noe tvil om at islam er jo en litt sånn reaksjonær og kjeitet religion. Men så jeg skjønner jo at folk er så bekymret. Men det er jo veldig sånn som de finner ut av nå, da. Og det mener jeg også er liksom det som blir så... Jeg finner ut av noe? Ja, noen har så i hvert fall... Jeg synes det er mye mer spennende å høre om islam og tolkinger av det fra sånne folk som disse ytre høyre folka driver og hetser i det vi og det breier, da, sånn som Sumaya Jirde, som har sittet og skrevet da, masse forskjellige tekster under den feminist i avistepalt der klassekappen skriver om hvorfor hun går med hijab, hvordan hun vil, hun er feminist, hun snakker masse om det, sånn, masse sånne spennende refleksjoner som på en måte er mye mer interessant da, å høre hvordan de, for det er jo først nå vi virkelig får, altså vi har jo lenge hatt folk med pakistansk bakgrunn og sånn, men nå får vi jo enda flere med somalisk og andre bakgrunner som slår seg opp i akademia og begynner å få sin egen stemme og være liksom en sånn tydelig, og det er jo tusen ganger mer interessant å høre deres refleksjoner enn å sitte og ha sånne metadiskusjoner mellom oss i majoritetssamfunnet om hvordan de egentlig har det der nede og i det hele tatt. Og det føler jeg også har vært litt som trojansk hest for deler av ytre, ikke minst for Human Rights Service, som lenge liksom deres store, på en måte, hva man skal si, trumfkort, var at de var så tidlig ute med å snakke om minoritetskvinners rettigheter, og det måtte de jo ha cred for, sant? Og så da kunne de på en måte ikke kritiseres for å male på med konspirasjonsteorier etterpå, men... Men det er jo, altså,
det må jo være greit å være veldig kritisk til islam. Ja, ja. Det må jo være helt greit, og, men nå vet jeg ikke... Men det er jo den, altså det jeg kan si, den Arabia-teorien spesifikt, ikke sant? Ja, for det blir konspirasjoner igjen. Ja, men det er det samme som, ikke sant? Vi hadde en knallerdebatt om omskjæring, men grunnen til at den ble betent var jo da at folk er livredd for antisemitisme. Du vil ikke at jøder skal føle seg u... Hadde dere ikke baller nok til det, altså? Tydelig ikke. Nei, men altså, det er det som er diskusjonen, ikke sant? Og da kan du ta det på samme måte, da. Hvis en eller annen person sitter 23 timer i døgnet og er kjempeopptatt av at jøder inngår i en konspirasjon for undergraven Norge, og dernest også er kritisk til omskjæring, så klarer ikke jeg å helt kjøpe den der. Det må jo være lov å diskutere problemene med jødedom, for det er sånn, nei, men det er jo ikke den biten du i... Altså, hvis... Det hadde blitt ganske lite trafikk på, for å si sånn, på Human Rights Service og Dokument og Reset hvis de bare skrev om utfordringene med integrering og hijab og sånne ting. Mm. Men det er jo den store fortellingen, den der panikkstemningen om at nå er Norge snart islamisert på grunn av skjulte krefter. Det er jo det som er deres liksom bestseller. Ja. Det er jo der det liksom... Når du hører at det kommer penger fra Saudi-Arabia inn til moskébygging i Oslo... Ja, ja. Kjenner jo på det, liksom. Men de er jo interessant, for de er jo, det er det jo ingen som har turt å være ordentlig kritiske til, bortsett fra liksom de småpartiene, sånn som MDG og SV Rødt, sånn, som faktisk vil selge oss ut, da, som vil stoppe å selge våpen til dem og sånn. Ja. Så det er jo fascinerende at den der Saudi-Arabia-linken, det er rart hvordan de slipper unna hele tiden. Det er sånn, hvor mange var det i de der flyene i World Trade Center som var fra Saudi-Arabia? Nei, det er jo ikke en god majoritet, ja. Altså, så får du sånn, ja, men da går vi inn i Irak, da, og så tar vi Afghanistan, og ups, han var vist i Pakistan og sånn i landet, men allikevel så er det liksom, Saudi-Arabia er stadig gode venner. Ja. Hyggelig gjeng. Ja, det er litt artig, det er rart det der, altså. Men for all del, altså, alle de diskusjonene her, helt legitimt og kult og bra å ha. Og så er jo bare problemet at den da, egentlig er jo nettopp det litt av problemet, at de diskusjonene forsvinner jo helt bak i leksa på grunn av en sånn gjeng med ganske heftige konspirasjonsteoretikere, som ikke egentlig er opptatt av å rydde opp i de greiene der, men som er opptatt av å bevise at Norge er i feil med å invadere seg fremmede krefter, og at kultursvikere blant liksom, de etablerte partiene står i ledetog med dem, ikke sant? Det er jo det som blir liksom den store, og da er det ikke så mye håp for å finne ut av de der integrerings- og ja, alle de prinsippdebattene. Ja. Det kommer jo egentlig veien for dem, føler jeg da. Men du snakket om Sumaya Girde. Hun inviterte henne hit for øvrig, men hun kunne ikke komme. Men hun, dette no platforming, når vi snakket om det med ytringsfrihet, forklar hva det er for noe. Ja, hun har gått inn for det. Jeg har jo ikke vært så tydelig for det, men, og er litt mer skeptisk, men det som det egentlig handler om er jo bare det enkle faktum at en ting er ytringsfriheten, som er sånn frihet fra å få straffereaksjoner hvis du mener noe. Den er jo heller ikke total i Norge. Altså det er jo, vi har jo en rasismeparagraf, og det er ulovlig å hetse og true folk. Så det er mange ytringer som er forbudt, men i hovedsak er det lov, og du blir ikke straffet for å si ting. Men så er det jo dette med hvorvidt man skal få en plattform, og da er diskusjonen liksom, er det greit å si til noen som arrangerer noe da, og si, hei, dropp den personen der, vedkommende sprer hat, ikke gidd å invitere han eller henne til dette. Ja. Det har blitt gjort en del, og det interessante der er at det har vært en ganske gammel øvelse som for så vidt, når min kollega i bystyret, da, Shoaib Sultan, som jobber i antirasistisk senter, når han har bedt Universitetet i Oslo om å slutte å invitere, eller la Islamnett ha møter der oppe, så har det ikke vært noen lederartikler i Aftenposten, eller kritiske kommentarer om hvor farlig dette er, og hvilken vei vi går ned, og hvordan dette er, og slipper de slå opp til diktatur, ikke sant? Så, ytre høyre for alt. Hvis man sier, ikke gidd å la Hans Lysglimt Johansen, som ønsker å drepe landsvikere og det der, ikke la han være liksom en artig innvandringskritisk stemme på radio. Nei. Da er det sånn, app, dette er farlig hvis vi begynner å nekte han, hvem blir den neste, sant? Men er det så vanlig å gi altså, de aller mest hatefulle ytrerne så mye plass da? Nei, det spørs også, en Lysglimt var jo på NRK Radio på morgennyhetene for bare et par uker, ikke så før, men det var et eller annet, og han har jo for så vidt spilt seg selv ut ved sidelinja, sant? Men jeg mener jo... Han begynte jo ikke så langt. Jeg følte, var han ikke en FRP-fyr en gang, eller tar jeg feil da? Nei, han har vel, så vidt jeg vet, ikke hatt noen partitiller. Bare hatt de litt andre obskure partiene. Ja. Nei, men det, altså, så der den diskusjonen egentlig går, har jo, jeg oppfatter jo, og det var jo noe jeg så Jan Snoen i min erve, en konservativ skribent, også skrev at, og det synes jeg var ærlig, han sier liksom at jeg mener jo også i noen tilfeller at folk bør utelates, men min grense går et annet sted enn Tredal, sant? Og da synes jeg vi har en saklig debatt, for at egentlig er alle på et eller annet nivå for no-platforming. Ja. For eksempel, Hege Storhaug ble rasende på Reset for å tillate antisemittiske kommentarer i forbindelse med Hans Lysglimt. Ja. Og da skriver Hege Storhaug fra Human Rights Service, dere trenger ikke gi han denne plattformen. Det er ikke å nekte han ytringsfrihet hvis dere ikke gidder å spre dette hatet. Jødehat er farlig. Ja.
Og synes jeg er ganske artig at hun sier det, for da er jo jeg og Hege Storheim for så ganske enige at det er greit å si fra til noen dropp denne type ytringer eller folk på deres plattform. Mm. Men da er jo hele diskusjonen selvfølgelig hvor langt skal man trekke det. Ja. Og der mener jeg at man skal ha ganske restriktivt at det, jeg tror det er veldig dumt å gifte seg helt med tanken på at man bare skal skvise alle ut av offentligheten, men jeg synes det alltid er verdt å ansvarliggjøre de folka som, hva man skal si, gir folk mye plass, og så kan man jo også spørre i hvilken kontekst, og det er det jeg er mest opptatt av. Mm. Ikke så mye hvorvidt folk slipper til, men hvilken rolle de får. Ja. Og så er min påstand at man ofte lar ulver frem til å litt til foreklær, da. At det er en del av disse folka, inkludert Storheim for øvrig, men også for eksempel Helge Lurås i Resett, som får lov til å framstå som veldig moderate. Her kommer denne interessante redaktøren med litt alternative syn på virkeligheten i en del settinger, og så går han hjem og fyrer opp ekokammerne og lager denne hatfesten mot ut. Og det er vanskelig å påstå, mener jeg, at man ikke gir han unødvendig mye legitimitet og plass, og at man gjør noe ved å gjøre det. Og jeg mener at da gir man jo han også en legitimitet han ikke fortjener. Altså man må utfordre han på de greiene der hvis han da skal komme til, liksom. Ja. Men det, mener jeg. Ja, ja, nei, ja, nei, det er jo som du sier at det i større eller mindre grad foregår no platforming hele tiden. Alle redaktører sitter jo hver dag med 500 innlegg, ja. Altså i de store avisene, og så sier de, den slipper til, den gjør de ikke. Ja. Og det er jo ikke sånn at alle de som ikke slipper til hver dag, som er brorparten, at de er nekta sin ytringsfrihet, men nei. De blir da ikke hevet opp. Og du kan jo si, hvis alle skulle heves opp, så hadde det ikke vært noen plattform. Da hadde jo bare et gulv. Men tror du at det er helt usakelig fra høyresiden å tenke at det er så mye, at det er jo en litt venstrevridd mainstream media. Ja, noen mener jo det. Altså, jeg er jo uenig der for så vidt, eller jeg oppfatter i hvert fall ikke at de største mediene i Norge er sånn fryktelig venstrevidd i dag. Ikke fryktelig venstrevidd, men litt snev av det da, som kanskje kan tråkke litt på tærne til høyresiden. Ja, det vanskelige ved det, som jeg mener høyresiden har litt rett i, er jo at politiske standpunkter ofte henger mye sammen med hvor du bor og utdanningsnivå, sant? Ja. Og det gjør jo at veldig mange journalister er mer venstrevridde fordi de er i det sosiologiske segmentet hvor mange er på venstresiden. Mm. At hvis du jobber på Marienlyst og sykler til jobb hver dag og bor i hvor noe enn det er da, i Oslo i blokk, så har du kanskje andre standpunkter enn hvis du bor på, i en enebolig ute i Hedmark, ikke sant? Og da er det et eller annet med det at man, det er veldig vanskelig for media å speile fullstendig hva befolkningen mener. Jeg tror man skal være helt liksom, jeg tror ikke man skal prøve å benekte det. Nei. Men så er et annet spørsmål om media lykkes i å liksom speile godt mangfold i befolkningen. Synes ikke det hadde vært bedre hvis media hadde hatt politisk forankring, sånn som var tydelig for brukerne? Men jeg er litt mer fan av det. Ja. For jeg mener jo, og det tror jeg mange politikere mener, da, eller folk som er politisk aktive, vi har nok en litt sånn holdning til livet at alt er politikk. Det er kanskje litt usunt, men på et eller annet nivå sånn er, jeg mener i hvert fall at det er nesten umulig å innta en helt nøytral standpunkt til alt mulig ting. Det blir jeg med på. Men det er mulig å opptre uhille eller prøve å opptre balansert. Og i hvert fall kan du gjemme, du kan ha 50% kvinner, menn 50%, men det vil jo alltid bli. Og du kan legge bort dine, du kan prøve å legge bort hva du selv mener, og det tror jeg de fleste lykkes med også, liksom, og ikke liksom. Og jeg opplever det, jeg har av og til hørt hva en journalist stemmer og blitt veldig overrasket. Bare, jøss, jeg trodde hun var mye mer liberale, han var mye mer konservativ. Altså, oh ja, jøss. Mm. Så det er jo noe der at mange er ganske gode på det. Men det er også, jeg tror det er bra hvis aviser for eksempel, de trenger ikke å si som Bergens Tiden i gamle dager, hvor det var sånn, husk å stem venstre på valgdagen. På forsiden aviser her alle kandidatene skal stemme på i dag. Ja. Det er kanskje litt mye, men jeg tror det er kult, eller det er i hvert fall lettere å forholde seg til hvis en avis har et tydelig standpunkt. Jeg synes det virker sånn, altså, dette er bare et hønsje her. Klassekampen får mye mindre pes enn det NRK får, nettopp fordi de er så tydelige på hvor de egentlig hører hjemme. Absolutt, og det er nesten litt som for frisken. Det er jo morsomt at Klassekampen har tatt samme standpunkt som Aftenposten i disse diskusjonene. For det er min kjære kusine som er litt redaktør der borte, så ja, nå skal jeg, jeg prøve å ikke hamre løs for mye på henne. Men altså, da tenker du høyre seg jævla nepotismen i mediebransjen. Ja, fy flat! Nei, men altså hun og hennes forringer Bjørge Brånne, som stadig var det, de har jo for eksempel vært veldig motstandere av no-platforming, og de havna jo i illen nå i vår. Summa Girde var en av de som gikk knallhardt mot dem, fordi de hadde en debatt med Helge Lurås. Var det mye diskusjon rundt det? Var det greit, og han skulle være en motstrømstemme, og fikk han riktig kontekst, og ble han kritisert nok, og så videre. Og da tok jo de veldig den der nei til nå-plattformlinja, mens Morgenbladet var mer den PK-venstern da, ja. I den diskusjonen. Ja. Det er nok også en litt sånn gammel skisma der, at Klassekampen tilhører, det er liksom rødt, og rødt er mer sånn nasjonalvenstre, og litt mer sånn der, vi er ikke så PK, eller det er ikke så mye PK, men det er litt den der,
de ønsker å ta avstand fra ting da. Ja. Rødt folk bor i byen, har akkurat samme utdanning og sosiologisk skikt som SV-ere, men de misliker det mer. Ja. Så de, det er sånn som gamle lager som selv produktiviserte seg selv og hadde sånn Morgan Cain-bøker i hylla og ja. Prøvde å tvinge seg selv til å være mer folkelig enn de var da. Ja. Det føler jeg stadig er, liksom, Morgenbladet er liksom de omfavner hvem de er, mens Klassekampen folk er sånne som stadig prøver å benekte hvem de er ja. Og drømme, ta alltid selfie hvis de er på bygda og, ikke sant, er litt ekstra opptatt av å ikke være det de er da. Men så er det jo også den no-platformingen i digitale mediers tidsalder, de starter jo bare sine egne steder. Ja, de gjør det. Og det er jo et viktig poeng i seg selv, for så vidt, at det gjør et poeng ut av det, at de store alternative mediene, som kaller det, Reset, Dokument og Human Rights Service, de har jo enorme lesertall og delertall og sånne ting. Altså Reset, det forrige sommer da, de tre sommermånedene var mai, juni, juli, så hadde de like mye, eller var det juni, juli, august, men de hadde i hvert fall 70% av delingene til Aftenposten da, ja. I antall. Oh, ja, yes. Det er jo jæklig mange, sant? I forhold til at det er en gjeng med blogg, liksom, versus Norges største avishus. Ja. Sånn at det viser at de har ganske svært nedslagsfelt, og det gjør jo også at man kan diskutere da, i det hele tatt, hvor mye makt har man til plattform eller no-plattform. Jeg tror media i stor grad sliter med det, men det jeg tror de trenger å tenke meg gjennom er jo behovet for kvalitetssikre redaktørstyrte medier er jo nå blitt mye større i møte med den der flodbølgen av alternativ nyhet på nett, og da er det jo ekstra dumt hvis de inntar en veldig sånn defensiv posisjon, hvor de egentlig bare bidrar til å legitimere disse aktørene mer da. Og det er jeg litt redd for at de gjør. Ja. De burde kanskje kjøre en litt hardere linje mot disse folka. Ja. Men det er jo interessant eksperiment som pågår nå, for eksempel, at, at Hans Rustad-dokument er tatt inn i redaktørforeningen, sant? Så ja. Må de svare for hver varselplakaten. Ja. De har allerede blitt felt masse, de kommer ikke til å holde det igjen der, fordi de har jo aldri vært noen fan av ikke sant, altså, å være pressetiske. Ja. Men nå må de forholde seg til det. Og det har jeg vært å minne om, da. Jeg går litt gjennom det, men altså... Dokument var jo da favorittnettstedet til Anders Behring Breivik, og det var ikke helt tilfeldig, fordi de underbygde jo veldig det standpunktet han til slutt tok til det mest ekstreme. Ja. Det er noe med liksom halvkvede aviser som hvis du bare synger dem helt ut, så er konklusjonen ganske skummel. Liksom. Men hva tror du de stedene, nettstedene der hadde vært i dag, hvis ikke det hadde vært for 22. juli? Jeg tror de hadde vært... Ja, det er vanskelig å si, altså. Det er nesten det som er skummelt, føler jeg, at det... Føles som om de ikke hadde noe å si. Ja. Det, liksom, ja. Det føles som om det ikke betød noe. Ja. Fordi de er jo der de er i internasjonal kontekst, så ligner det jo veldig på det som skjer i veldig mange andre land. Ikke sant? At det er på en måte, de er kjempeinspirert av Breitbart og alle igjen der. Mm. Og Steve Bannon er jo liksom det ideale her, sant? Som flere av oss har trukket fram som liksom, nesten en forbilde. De driver sånn fake news-plattform, og så senere blir liksom politiker. Og, og i det hele tatt, og det er et eller annet der som tyder på at den der erfaringen Norge har hatt egentlig ikke har påvirket. Det kan man jo si på godt og vondt, da, på en måte. Ja. Kanskje var det ikke det vi ville, at dette ikke skulle ha noe å si. Ja. Men på den andre siden, er ikke det litt fælt, at de ikke får noe å si? Ja. At det liksom bare, vi bare børster oss, går videre, og så begynner plutselig en eller annen FAP og sier at heldigvis har vi enda ikke hatt et alvorlig terrorangrep i Norge. Så må du si, hold on. Ja. Eller noen sier sånn, dere har satt opp sementblokker i byen og ødelegger for Gågata i Karl Johan, og, og det er det vi kaller det koranklosset, som man liksom minner om at det forrige gang noen sprengte en bilbombe i sentrum, så var det ikke en muslim, men det var jo en fyr som var pissredd for muslimer, og kanskje hadde litt den samme holdningen som du, ikke sant? Så det er et eller annet der. Akkurat de blomsterkassene. Jo, men de, ja, de var sure på grunn av sementblokkene, de er mer fornøyde med blomsterkassene, for nå er jo alle blitt byttet. Hvis jeg er så redd ut, eller det var sånn, vi er veldig redde, akkurat her i denne gata er vi veldig, veldig redde. Ja, men det er, ja, sant, det er vanskelig å finne. Er du redd for at det skal komme en bilterrorist liksom, nedover? Nei, du er ikke det. Altså. Men det er altså litt sånn fighting. Da har du snakket om det i byrådet. Nei, jeg hadde ikke noen diskusjon om det i bystyret. Bystyr? Det, vi skulle jo finne på nye ord for det der, som folk husker forskjellen. Det er byregjeringen. Byregjering, kanskje. Ja, det, ja. Det er morsomt at folk kanskje synes det er så teit en byregjering, og så tar alle feil hele tiden. Behovet er det. Ja, absolutt. Nei, men jeg føler at det alltid er sånn der yesterday's war, da, at det er vanskelig å sikre mot terror når du liksom, for hvis du setter opp de klossene, så er det vel et eller annet på T-banen, eller et eller annet i fly. Altså, du kan jo aldri... Jeg kan bare si det til alle lytterne som ikke har vært i Oslo og sett det, så er det hele Karl Johan er på en måte var først, så før blomsterpottene, som er en understatement, kom, så var det da svære sånn sementblokker og rør. Ja, sementrør som ble satt opp på kort varsel på grunn av terrorvarsel, og deretter kom vi med disse svære, massive bronseblomsterkassene som da det er vanskelig å ploge gjennom da, hvis man ønsker å drive bilterror. Jeg har funnet et par steder hvor jeg skal klare å komme inn med en high-ace. Altså. Ja, ikke sant? Det er hvis du virkelig vil. Ja. Men det interessante også med den terroren 22. juli, det mener jeg jo man skal ha litt i bakhøy, fordi det er internasjonalt, altså
den reaksjonære bevegelsen, om jeg skal kalle ytre høyre, liksom fyrer hverandre opp på tvers av landegrensene, og det er ganske, nasjonalismen er veldig internasjonal da, på en eller annen måte. Og det er interessant for meg når folk sier at liksom, det var en enkeltstående hendelse, at det jeg ser det mest i sammenheng med kan være sånne school shooters i USA og sånn. At det er greiene å hoppe meg på Utøya ligner veldig mye på meg for disse incel-terroristene. Mm. Og det er litt det samme, altså utilpasset menn slutten av 20-årene til 30-årene som liksom hater kvinner, eller yngre da, som hater kvinner, og så går de på sånne der shooting sprees. Ja. Og jeg føler at Breivik også har litt for lite blitt satt i kontekst med de, for at hvis du, det var jo det han Paul Greengrass, som lagde den nye 22. juli-filmen, påpekte, at dette ser vi jo mer av, den der, når du leser altså dette manifestet hans, så kjenner jeg en veldig mye som jeg har plutselig sett de siste årene, blitt mer og mer utbredt. Ja. Og Elliot Rodger, så mange av disse nye, liksom skumle guttene som blir radikalisert på nett og sitter hjemme på gutterommet. Elliot Rodger, som er det? Det var han som, ja, ikke sant? Hvem er det? For da var det så mange av skolen. Du husker ikke. Nei, han, det var for et halvårs tid, et år siden, men han var på 4chan, og ja, han var en sånn incel-gutt da. Han var incel-gutt. Som endte opp som hater kvinner, og folk, noen damer, og så skal han ut og skyte, og minoriteter og hater han, tror jeg. Men ikke sant? Fellestrekk for det, at de minner mye om Breivik, retorikk og logikk da. Hvor kommer det fra, egentlig? Altså, incel-greiene? Det kom så brått ut av ingenting for meg, ja, bare for et par år siden. Nei, det er, den beste taken på det, synes jeg, er hun, Nana Johansson i Lilla Drevet i den svenske podcasten som Aftonbladet har, som påpekte at hennes drøm hadde alltid vært at menn gikk sammen og snakket om frustrasjonen og problemene sine, ja, med hverandre og hjalp hverandre. Og så, ja, kom hun frem til at det har de jo begynt å gjøre på internett, og det førte bare til at de begynte å fantasere om å massakrere kvinner og minoriteter. Og hennes lov, som da ble kalt Johanssons lov, det var at menn alltid, hvis menn går alene sammen uten kvinner og begynner å jobbe med et prosjekt, så ender det alltid opp med drap på minoriteter og kvinner. At det er sånn, la oss tilbe Gud sammen, og boom, så har du en eller annen inkvisisjon eller, ja, et eller annet, ikke sant? Og, gang, ja. La oss heie på fotball, yeah, la ut og slåss. Det er, ja, sånn, det er noe usunt der. La oss gjøre yoga. Ja. Så det er et eller annet med at kvinner må inn i miksen, at vi må bare blande kor i fremtiden hvis vi skal bli trygge, tror jeg da. Men hva tror du om denne høyredreiningen, antiglobalisme og Trump og sånn? Hvor langt tror du det vil gå før det liksom begynner å glatte ut igjen? Eller? Jeg vet ikke. Det er ikke lett å si, for det er jo litt sånn der, hvis du tenker på de store... For nå skjer ifra neste valg i Frankrike, da blir det, populister der også. Ja, jeg vet ikke, for det er et eller annet veldig, hvis du ser sånn de store linjene i historien, så har det jo gjerne vært sånn der yin og yang med litt sånn der pendelsvingninger. Ja, det går, for det, nå, ja, er det du hadde opplysningstid, og så plutselig var Napoleon keiser, og så var det 100 år med sånn reaksjon av mye gamle keiserdømmer i Europa som klarte å klamre seg mye til makten på tross av at opplysningstiden hadde skjedd, ikke sant? Og så hadde du liksom, for eksempel i USA, du hadde borgerkrig, de endelig fikk slavene slippe fri, og de svarte fikk like rettigheter. Og da var det sånn kjempeoppsving i hvor mange kongressmedlemmer som var svarte og sånn, og så boom, 5-6 år senere, så var det liksom, ja, nye raselover, nye måter å undertrykke det på, og så tok det da 100 år til før man hadde klart å riste litt mer av seg, ikke sant? Sånn at, ja, det er et eller annet der som er litt den der historiens pendelsvingninger, at hvis vi nå, som vi da har, har vært gjennom en kjempeutvikling med globalisering og liberalisering, og da jeg gikk på barneskolen, så var det ramaskrik hvor to menn kysset på 7 søstre, og så plutselig nå er jo alt liksom helt, nå virker jo det som det var 100 år siden. Ja. Det er veldig morsomt når folk sier sånn, KRF lever i steinalder, det er 1800-tals logikk, og så er det sånn, nei, 2008 ble ekteskapsloven innført. Men det har skjedd fort, ikke sant? Ja. Og så er jo spørsmålet da om det kommer en sånn pendelsving tilbake, at liksom, er det en historisk lov? Er det sånn at vi nå liksom må bare skalke luken og forberede oss på sånn, ja, reaksjon da, som, ja, det jo heter, ja, eller ikke, og jeg vet ikke. Du gjør ikke det, men det ville være rart hvis du skulle stoppe akkurat nå. Det er på en måte ikke noen god grunn til det. Nei, det skjønner ikke jeg helt heller egentlig. Nei. For det liksom nå er så innmari... Fordi sånn som USA da, der, og det er jo en interessant... Nå provoserer jeg mange på venstre, ikke sant? Fordi det de ville sagt, som du og jeg nå ikke har nevnt, er jo da at jo, det henger med økonomi, det er det det er, liksom at den hardt arbeidende arbeiderklassen, de har blitt, ja, etterlatt på perrongen, ja, globaliseringen. Jo, eller ja, det gjør jo det til dels, og det stemmer jo åpenbart hvertfall i Storbritannia og USA og flere andre land, er det jo en tydelig liksom, tegn, altså det er tydelig at den, hva man skal si, middelarbeiderklassen, det finnes jo ikke noe arbeiderklass i USA, har de funnet ut, men det de kaller middelklassen har blitt etterlatt. Ja. Men det interessante for meg er at den reaksjonen skjer på tvers av alle de utviklingstrekka. Ja. For det kan jo være noe i det, eller det er åpenbart noe i det at Trump klarer å appellere til noen, men Clinton fikk jo flere arbeiderklassestemmer da, for å si det sånn. Ja, for det er jo sånne small business owners og høyere gjennomsnittsinntekt og sånn. Ja, det er sånne small business tyranner. Ja. Men da er det sosiologiske, ikke sant? Og det mener jeg venstresiden
må tenke mer gjennom, for det er mye vanskeligere å rydde opp i. For hvis svaret bare er folk har det verre enn før, hvis vi gir dem god venstrepolitikk, hvis de bare får litt mer barnetrygd og omfordeling og sånn, så vil de bli SV-er alle sammen, og da er problemet løst, liksom. Ja. Men så har jeg... For det er den populismen dere har. Ja, vi og vi da, men MDG, vi lover bare blod, svett og tårer og klimakutt. Men, ja, okay. Nei, men altså, mens, ikke sant, argumentet da fra, eller det som sosiologene påpeker, som jeg tror er ganske korrekt, er jo at veldig mye av dette her handler om på en måte identitet. For eksempel da, det at det er så mange hvite menn, for å ta det Elliot Rodgers og Breivik kaller det da, det er jo ikke det at de egentlig er fattige og utmagret, men det er det at de har ikke den statusen de skulle ønske de hadde. Nei. Og føler at det er noe ekstra provoserende med at nå er plutselig både kvinner og minoriteter og alle og skjeve og alt blitt liksom likestilt. Så at de trekker fra, og jeg sitter inn på perrongen som hvit mann, liksom, en hvit mann! Ja. Og så skal jeg ikke engang ha jobb, sånn at det er et eller annet der. Ja. Som er mye vanskeligere, fordi hvis det er det som det kalles statusangst, da, ikke sant? Det har jo blitt studert masse, det er jo... Her kommer kjønnsforskerne tilbake, ikke sant? Ja. Kjønnsforskerne, mest driter ut folka i akademia de siste 10 årene. Kan jo hende de hadde et poeng, altså det er de vi må nødt til å snakke med igjen. Nei, fordi at det er jo menn som føler at vi ikke har den statusen vi burde hatt, er et stor del av bildet, da. Tydelig. Ja, ja, jo, jo. Ikke sant? Altså, og det er veldig mange som... Men er det ingen som er uenig i det, da? Nei, ikke egentlig, men interessant er jo at... Hva er svaret på det? Fordi at vi hvite menn, da, som vi begge er, vi kan jo ikke få statusen tilbake. Nei, det kan vi ikke. Ikke sant? Vi får jo ikke den majonesen tilbake på tuben. Vi kan jo ikke si til alle kvinner og minoriteter, sorry, men hvite menn, vi klikker så innmari når vi ikke får den statusen vi skulle ønske. Altså, det er ikke holdbart. Vi må fjerne stemmerett, og vi må gjeninnføre hierarkiene, sant? Ja. Det går jo ikke. Nei. Samtidig så er det mye vanskeligere å løse enn å bare drive økonomisk utjevning, som jeg for øvrig også er for. Mm. Men jeg bare sier, jeg tror ikke det løser problemet automatisk. Nei. Fordi det er ikke bare den totale, liksom, hvor mye penger og hvor godt du har det. Det er også hvilken relativ status du har i samfunnet. Ja. Nå sier jeg ikke at det forklarer alt, men jeg bare sier at det er et ganske viktig del av bildet som man ignorerer hvis man bare ser på det økonomiske. Ja. Og hvis du bare ser på det økonomiske, så skulle det jo da være sånn at høyrepopulistiske eller ytre høyre bevegelser gjorde kjempedårlig i Norge og Sverige, da. Og superbra i land som har hatt svær økonomisk nedgang. Men så er det ikke noen en-til-en-forhold der. Nei. Ikke sant? Så det er noe der også som jeg bare stusser på, uten at jeg har noen sånn fasit på det, men jeg tror den ideen om at dette bare skyldes... Ikke sant? For det er jo litt det som er det vanligste feilen å gjøre i politikken, det er å si, ja, det kommer et nytt problem, ja, men det la meg bare putte det inn i det mønstret allerede har, ja, det viser at jeg alltid har hatt rett, og du burde stemme på meg og innføre de reformene jeg allerede var for, ikke sant? Og jeg tror ikke det er så enkelt, da. Nei, nei. Uten at det betyr at jeg sitter med fasiten, men jeg tror ikke det bare er... Hvor skulle du egentlig komme med fasiten i boka din? Ja, og litt av fasiten er jo da, igjen da, noen vil kalle det supertannløst, og det tror jeg alle kan være enige om at det ikke finnes noen sånn quick fix, men jeg mener jo at litt av det er liksom å få skjørteliten tilbake på den liberale siden, ja. Og presse, så jeg sier jo at de to viktigste tingene er høyresiden må tvinges til å rydde opp, måte, i sin egen bakhånd, fordi at ytre høyres seier har alltid gått over ryggen til etablerte høyre, på en måte. Mm. Det er når Weimar-republikken kollapser, og uten samling for øvrig, men ikke sant? Så ideen om, og det finner vi i mange land, altså med en gang, Trump hadde ikke vært president hvis ikke republikanerne hadde dritt seg ut og kollapset som politisk bevegelse, liksom. Det er deres skyld at han er president, ikke sant? Ja. Og det er for så vidt også konservatives skyld med Brexit, ikke sant? At David Cameron ikke klarte å rydde opp eget parti og utstedet en folkeavstemning om EU som han ikke hadde peiling på sluttspillet bare for å konsolidere makt i sitt eget parti. Ja. Det dummeste, ikke sant? Det er det, og det samme kan du si nå at liksom, FRP er ikke et så stort parti, og det er ikke engang hele FRP jeg er så sur på. Det er en fløy i FRP jeg er sur på. Og den fløyen mener jeg har alt for stor påvirkning. Og det får de fordi Erna trenger det, på en måte, og tillater det. Og hvis hun ikke hadde tillatt det, og hvis de andre partiene hadde sagt nei, det, da må dere ut hvis dere skal mene sånne ting, eller holde på sånn. Det hadde vært liksom det forløsende. Ja. Men så kan jo ikke, folk stemmer jo ikke på FRP hvis de ikke får med fløyen sin heller. Altså kjernen god, altså FRP-purisme som er sånn... Men det er jo ikke alle som lykkes med det, hvis du tenker på KrF nå. Altså, de har jo gjort et veivalg bare fordi mange av de fikk, ikke bare, men i hovedsak fordi mange ble forespeilet en endring i abortloven. Det kommer ikke til å komme. Ja. Og det tror jeg alle da kommer til å si at, men det skjønte dere selv at det kan jo ikke, det er jo ingen som vil ha det her, bortsett fra deres velgere, ikke sant? Men da er det også et eller annet med, sånn kan det jo være for FRP også, at på et eller annet nivå så blir det sånn, ja, dere har en fløy som mener dette, det er ikke noe fløy, det er nesten ingen andre i norsk politikk som er enige i dette, da kan ikke dere få gjennomslag. Sånn som nå med at vi nå har hatt en sånn megadebatt om FNs migrasjonsplattform,
Og så viser det seg på en undersøkelse, selv etter at NRK og andre hadde tatt dette veldig på alvor og invitert inn disse folkene, så var det 80% av befolkningen sånn, da, som mente at det var et problem å signere denne liksom god jul og godt nyttår og hei og plattformen, som ikke inneholdt noe sånn spesielt Hva heter det? Acer? Eller hva det, det og migrasjonsplattformen. Ja. Sånn, folk skjønner jo ingenting av det, og meg selv inkludert. Hva er det egentlig som foregår der med det? Ja, men det er også en interessant greie, fordi det er jo også venstresidens versjon av det migrasjonsplattformen, mener jeg da. At det, MDG stemte jo for Acer, og fikk mye pes for det. Ja. Fordi det er sånn third rail som det heter, og du må ikke ta på den der strømførende linja i T-baneskinnet, og det er EU-debatten i norsk politikk, men ja. Men jeg mener, det var så mye fryktpropaganda som var liksom helt på bærtur i den Acer-greiene, at det var noe, nå skal de selge alle fossene våre til utlandet, og det blir en byråkrat i EU som styrer valgt. Men det var jo ingen som hadde svar, selv i organisasjonen selv, antar jeg? Nei, det er det som er problemet med særlig EU, da, men også med internasjonalt samarbeid generelt, at det veldig ofte så er det jo ingen som gjør jobben med å forklare hvorfor det er bra. Sant? Så du blir jo bare sittende sånn, hvorfor skal vi ha dette? Det kommer en eller annen fra toppen og tvinger noen ned over huet, og nå får vi ikke lov til å ha en innvandringspolitikk lenger. Det er liksom sånn, det er jo, og så er det ingen i regjeringen tydeligvis som følte det nødvendig før liksom siste uka å forklare hva det var. Ja, for jeg var jo selv en EU-motstander. Jeg kunne ikke fatte og begripe hva vi skulle i EU å gjøre, men det var jo før tanken slo om at det kan jo hende at EU er funnet på for at det skal gå bedre med oss. Ja, tenker jeg. Men det er jo ikke automatikk at man skal tenke det, for man blir jo jævlig skeptisk. Ja, og jeg er jo også, jeg ble vel meldt inn i går i Europa-bevegelsen. Jeg har vært for EU kjempelenge, men det er jo veldig upopulær mening, så, så ja, jeg har intrigert det, men det er jo på det premisset da, at jeg er ikke for alltid holdt opp med, det er bare sånn en eller annen ordning må jo finnes, liksom. Vi må ha et eller annet, det er jo bedre at vi snakker sammen, men, ikke sant? Men det er jo, det er som å si sånn, er jeg for Stortinget? Ja. Det er sånn, nei, ja, altså jeg er for at vi har et Storting, at vi må ha et eller annet organ, men jeg er jo da, jeg er jo bare enig med en representant på Stortinget, men er du, i beste fall. Ja. Så jeg er jo mot veldig mye av det Stortinget vet. Du har den ene, du. Ja, ja, men MDG er jo da for EU. Nei, vi har ikke noe standpunkt. Ikke Venstre, ikke MDG. Det er veldig mange som... Det må jo være noe klimafordel med å bli medlem av EU. Ja, EU har jo kuttet klimagassutslippene med 22% siden 1990. Norge har økt med 2,4. Sant? Den sjølrådretten har vi ikke akkurat brukt. Og... Så hele Venstre siden er mot EU, da? Ja, Norge er jo det eneste landet Venstre siden er mot EU. Kommunistene rundt omkring i Europa, som Michelin i Frankrike er mot, mens den breie venstresiden i nesten alle europeiske land. Også Corbyn er jo blandet, da. Der er jo ikke at Labour-basen, altså velgebasen, er mer for enn det partiet er, da. Hva er grunnen til at venstresiden liksom skal være... Det har noe med arbeidet... Sjølrådrett. Jo, men de har legitime argumenter. Altså, det som er den store EU-diskusjonen i Norge i dag, er jo som typ at NHO for eksempel har løpt til EUs domstol og fått overprøvd ting, og ikke sant? At EU blir en sånn, et organ som liberaliserer arbeidsmarkedet utenfor den etablerte modellen med trepartssamarbeid og sånn, det skjønner jeg veldig godt. At, liksom, da driter du deg ut, fordi det er jo det som skjer nå, er jo at LO har blitt så piss på grunn av det, at de er på vei til å snu om EØS-avtalen. Ja. Jeg mener jo det virker ganske sprekt å se for seg at Norge kommer til å få veldig gode vilkår hvis vi skal reforhandle en avtale nå, med et EU som er sånn 10 ganger sterkere enn det var forrige gang vi forhandlet, og vi står ikke noe sånn. Så vi har dårlig kort på hånda i en ny forhandling. Ja. Men det betyr jo ikke at det er uproblematisk at Norge sitter og tar imot direktiver fra oven, da, selvfølgelig. Men da kunne diskusjonen vært, burde vi heller sitte sammen med Danmark og Sverige og hatt en liten gjeng, og kanskje Nederland, og, liksom, og hatt en felles kampsak og kjørt på og fått gjennomslag i EU, liksom? Ja, altså, det ville sikkert vært greit hvis media hadde dekket et par av de positive tingene som ble tredd nedover hodene våre samtidig som altså, vi fikk høre om. Altså, mobilladere. Kjempegøy. Det at vi har samme lade på alle Android-telefoner. Er det de som har laget det? Det er de som fant ut av det. Og det at vi har fri roaming i hele EU nå, det er også noe som de har vet. Mange sånne ting. Hvis ikke roaming nå, så vet ikke jeg. Ja, da er vi faen. Da er vi vrang. Nei, men det er interessant at de... Men jeg igjen, da, jeg er like for EU som jeg er for at Norge har en regjering og storting, og da er jo da veldig ofte mot vedtaket i regjering og storting. Men jeg bare... En eller annen ordning må vi ha, liksom. Jeg får ideen om et politisk fellesskap der oppe. Men det er også interessant nå, ikke sant, at alle disse innvandringsmotstanderne og de som er hardest mot liksom, det, de vil jo egentlig ha globale og internasjonale løsninger. Mm. Og så når det kommer, så er det jo mot det, for det innebærer å gi og ta og alt det der. Sånn at jeg skjønner jo ikke hvordan de... For eksempel en flyktningkrise ble jo ikke løst av noe vi vet jo ikke i Norge. Det var jo fordi EU fikk skikk på det og fikk gjort en avtale med Tyrkia og...
russerne sluttet å tillate at flyktninger fløy over grenser. Altså, mye sånne ting. Ja. Så vi er jo et lite land, liksom. Vi er et lite land. Man trodde, det er også at man tenker sånn, vi vet vel bedre. Tenker, hvorfor tror vi at vi gjør det? Nei, det er Harald Eie-analysen, at Norge er et land med femteklassinger som har hatt sånn FN-dag, og så løper vi rundt all resten av verdens land og forklarer dem at vi skal gjøre ting. Ja, det er et godt bilde. Ja, jeg har litt den indre... Ja da, nei, men det er i hvert fall yttre høyre stormer frem i mange land, og så er jo litt av påstanden også da, at de kanskje strengt tatt ikke har så mye løsninger, alternativ fyrer opp under misnøye som... Altså, det er jo et lite håp da, at på et eller annet tidspunkt så vil kanskje til og med amerikanerne skjønne at det er opplegget med Trump ikke var sånn kjempevelik. Ja, det er lov å håpe i hvert fall. Ja. Hvis det er lov å si i media. At man, nå må du være litt forsiktig, altså. Det, ja. Men tror du at høyre, de på ytre høyre er litt grann ondere enn de ytre venstre, hvis man kan si det, stiller de opp mot hverandre? Altså, jeg mener at alle som har et eller annet moralt standpunkt må være ærlige på at de mener det er bedre enn andre, da. Det er også en sånn fascinerende, det er det der ytre høyre greia med å trekke beltet opp under haka, og så, ja. Det slager du beltet stedet, hvordan kan du mene? Og det er liksom, ja, jeg mener at mitt standpunkt i et moralsk spørsmål er det beste. Det er derfor jeg har det. Ja. Og da mener jeg også implicit at et annet standpunkt er mindre moralsk høyveidig. Ja, okay. Ikke dermed sagt at du er ond. Jeg bare mener at da har jeg landet på noe jeg mener. Og så kan jeg overvises da, om at jeg tar feil. Men liksom, det er et eller annet artig der med at konseptet, liksom, det at man har fått denne godhetstyrann og sånt, det er veldig fascinerende at sånn, ideen om å argumentere for at noe er godt, er nå blitt ondt. Jo, men det er det der at, men jeg synes jo det var litt interessant det der med at man må være god, men man må også mene det. Måte, at det var noe sånn, vi gir penger, men vi er sure når vi gir penger. uten at jeg helt klarer å overføre til hvilken konkret tilfelle det skulle være, men det var jo det handlet litt om. Ja, godhetstyrann. Nei, altså godhetstyrann var vel tanken om at man hadde laget en sånn der, hva man skal si, dogmatisk idé om hvordan på en måte vi er snille, og vi er det på denne måten, og hvis du ikke er enig i det, da er du ond. Det er jo det man liksom ser for seg at det finnes, og det har jo vært en teori lenge, som Terje Tvedt, forsker på bistand. Han har jo fremmet dette, mener jeg, i en mer analytisk form. Da, da snakker han om, tenker jeg, og det nevner jeg litt i boka, altså, han bruker jo dette på en mer sånn abstrakt måte for å forstå hvordan et liksom, paradigme kommer inn i forvaltningen. Men jeg må jo si at han også har jo båret mye vann for lister, har gått ut og forsvart hennes bruk av begrepet og sånt, men det synes jeg er litt rart, for jeg oppfatter jo at hun har mye mer sånn polemisk bruk av det enn han. Da. Ja. At hennes måte å bruke det på er liksom paradoksalt nok å fremstille andres moralske argumenter som onde. Ja, så han burde ikke forsvart hennes bruk av det? Nei, altså hvis du som politiker på en måte stempler andre for å være tyrannisk i sin moral, da, så er jo det også en måte å si at noen er onde på, hvis du skal bli meta her. Da sier du på en måte at du tror du er god, men det du egentlig er du later som du er god, men du ønsker egentlig bare å kneble meg ved å moralisere. Ja. Og da finnes det jo ikke noe rom for at jeg faktisk kan mene at noe er riktig. Nei. Fordi alle mine da, moralske standpunkter er bare skjulte maktmekanismer, ikke sant? Så er veldig, sånn, det er en liksom konspiratorisk tankegang der også, at andre folk inntar sine standpunkter ut av sånne skjulte, hva man skal si, kyniske hensyn da, for å knuse oss andre. Så, men det er jo noe reelt i bånd selvfølgelig, at sånn fungerer jo moralske argumenter av og til, ikke sant? Så det, man skal jo ikke avvise totalt at det finnes, hva man skal si, sånne paradigmer som kan være kneblende for andre. Ja, ja. Hvordan går det med klimafrykten? Det er verre enn noensinne. Er du ordentlig skikkelig redd? Ja, virkelig. Jeg skal få barn til våren, og kommer til å bli enda verre. Men hvordan ser du for deg klimakatastrofen for deg selv og din lille familie? Nei, det klarer jeg ikke å forestille meg. Det tror jeg nesten ingen klarer. Men det er jo en følelse som jeg av og til kan føle er litt reell allerede nå, da. At ting rakner litt mer hvert år. Du blir stresset når det er varmt i sommer? Ja, veldig. Ja. Og, nei, men også at man blir vant til at ting rakner litt mer hvert år. Sånn, før var det... Det er noe du er redd for at folk skal... Liksom, i verden. Jo, men nå klager alle på at folk får færre barn i Norge. Ja. Sant? Nå var Erna ute og snart, vi må få med barn, folkens. Så tenker jeg, kanskje ikke så rart hvis du tenker på at det finnes en eller annen magefølelse hos folk sånn, skal jeg sette i gang et 80-årsprosjekt nå, liksom? Sånn, i denne, på en måte, konteksten, at det ser ut som ting liksom, går litt sånn, sklir litt ut i alle retninger. Hvordan rent fysisk tror du det skal manifestere seg for deg? Hvordan ser nei, altså, jeg tror om det, 40 år, da? Ja, jeg tror det ser ut ikke som klimakrise, ikke sant? For det ser ut som at flere land blir som failed states og kollapser litt, og det er flyktningkrise der, og så
ser det kanskje ut som for eksempel at flere land blir liksom enda mer restriktive, kanskje det blir mer kriger, kanskje det blir mer uro og nød, plutselig er det færre varer i butikken og ikke flere, sant? Plutselig så får vi ikke kiwi-frukt på om vinteren, et eller annet sånt tull. Ja. Og at vi får, altså jeg er også redd for liksom det liberale internasjonale orden på et eller annet nivå da. Ja. Nå var jeg liksom, fikk min politiske barndom med å gå i sånn anti-VTO-demonstrasjon og sånn, så jeg har liksom vært en anti-globalist en gang. Du har vært natur og ungdom, ja, ikke det? Ja, vi var jo skeptiske i sånne ting, men i etterkant så ser jeg liksom sånn at det er litt sånn der, du vet ikke hva du har før du mister det liksom, altså sånn ideen om at det i hvert fall finnes en eller annen orden, at liksom jeg blir redd for sånn, nå da, bare at vi har fått Trump som en sånn akselererende faktor da, som på en måte river ned det lille systemet vi hadde med etter krigen på en måte. Ja. Men at vi liksom får en situasjon der hvor alt blir mye mer uttrykt, ikke sant? Men tror du ikke også at litt... Men det blir veldig vagt dette her, jeg skjønner det. Ja, men det er jo vagt med hva følgende av klimaendringene er, fordi... Men det blir er så helt konkret sånn, mat, avlingene svikter da. I år så svikter avlingene Norge totalt, sant? Som ja. Et helt krise for landbruket. Vi merker det jo ikke, fordi vi kan kompensere med handel, og det kommer ting andre steder fra. Vi kan kjøpe maten til noen fattigere folk som ikke har råd, ikke sant? Så vi kan gjøre sånne ting, men i en situasjon der hvor flere og flere økosystemer kollapser og landbruket får større, tøffere og tøffere vilkår i andre land, da, så plutselig så blir det, om ikke matmangel, så plutselig bare kjempedyrt med mat da, og kamp og kanskje handelsrestriksjoner. Og kanskje vi plutselig ikke får lov til å kjøpe typ korn fra Malawi fordi de trenger det selv. Liksom. Det blir sånn. Men dette er det jeg mener, at det er så komplekst, ja. Fordi man vet jo ikke hvordan det skal bli, for det er jo bare et totalt kaos. Men det er jo også grunnen til at mange ikke bekymrer seg så mye, eller ja, det sånn føles sånn, dags, da, fordi fjernt. Det er sånn, man forstår ikke konsekvensene av det, altså faktisk. Men jeg er jo i den skolen, ikke sant? For vi har to skoler i partiet vårt, og du har han Per Espen Stoknes, som var vikarien på Stortinget nylig, som er den der, vi må være mye mer positive, snakke om løsninger, ikke sant? Det er kjempebra. Og klimapsykolog er det da? Ja, og jeg er helt i andre enden da. Jeg synes vi lever godt med hverandre, hvert for sammen på, men jeg er sånn, folk skjønner, altså folk må bli mye mer deprimert, ikke deprimert, men folk må skjønne hvor krise det er, liksom. Det er ikke, jeg tror ikke det nøyde. Og der blir jeg også inspirert av ytre høyre, sånn. Det er ikke sånn at FAP løper rundt og sier sånn, det er fantastiske muligheter i restriktiv innvandringspolitikk. Det gir masse fantastiske verdiskapning, og vi kan drive med insentiver, vi kan små næringsdrivende kan få insentiver til å ansette færre flyktninger. Altså, det er ikke sånn det fungerer. De maler jo på med dommedag dag ut i dagen, og det ser ut til å funke fint for dem. Ja. Og så sitter vi og sier sånn, ja, når vi sier at verden kollapser, så sier vi på en måte at det er en mulighet. Det er fantastisk spennende, og jeg tror jo på et eller annet nivå at det dessverre ikke... jeg klarer ikke å si det helt med straight face, da. Nei, du er jo en veldig viktig stemme, fordi du durer på og er dommedagskongen liksom, ja, litt grann, i MDG. Jeg kunne vært mye verre, ja. Men hvor bekymret er du selv personlig, da? Jeg er veldig bekymret, men jeg er jo en ganske avslappet type, da. Så jeg er ikke så nevrotisk av meg sånn sett at jeg går rundt og er stresset. Nei. Men jeg er profesjonelt stresset da, egentlig. Ja, men ikke sant, på et eller annet nivå, så det er vel bare den følelsen av at man må liksom stålsette seg, at det her går jo åpenbart ikke bra. Bare en sånn artikkel i går da, når en lang klimaforsker sier liksom, det ser ut som sensitiviteten for at all grønlandsisen smelter kan være litt lavere enn vi trodde, det kan se ut som det er kjørt. Ja. Det er 7 meters havstigning da. Riktig nok over et par hundre år, men la oss, bare den tanken på at liksom, ja, et par generasjoner så er liksom hele Florida nesten i sjøen, og Danmark, og liksom, det er bare sånn, det er, ja, og det er uunngåelig. Ja. Det er ikke sånn, vi får ikke det vannet til å fryse igjen, liksom. Det, nei, men jeg hadde Bjørn Samstedt fra Cicero på besøk her, og han, og jeg prøvde liksom å fitte han. Han har mer peiling enn meg. Er det noe, kan det gå litt bra? Og det, han, altså han kunne jo ikke, altså, nekte, og si at på en eller annen måte kan det gå ganske bra, men det kommer til å gå ganske dårlig, det er det ikke noe tvil om. Ja. Men han var ikke så... Jeg klarte å skvise ut et lite håp av Bjørn Samstedt. Men vi prøver, ikke sant? Det er fascinerende når du liksom, at det er liksom blitt nesten påbudet nå. Sånn, vi må være positive, vi må snakke om muligheter, vi må gi folk håp. Ja, og da er jeg litt sånn her, jeg er liksom enig på ett nivå, men dette er jo et gradspørsmål, da, bokstavlig talt, sånn, sånn at det er liksom... Det vil bli verre, og gradvis verre, bokstavlig talt, i temperatur, hvis vi ikke gjør noe. Jo mer vi gjør, jo mindre ille blir det, men det kommer til å bli kjempetøft allerede. Ja. Og det som er bittert og gjør meg sur, er jo sånn, når du ser de der grafene, for at denne bølgen, la oss si da, du skal kutte sånn, så det er nedoverbakke, ikke sant? Du skal komme ned til et visst nivå. Og det er liksom å betale et boliglån, at hvis du har 25 års løpetid, 2000 kroner, ikke 2000, men du har avdrag på 20 000 i måneden, da, for du har kjøpt deg en fet bolig, og du skal betale ned på den over 25 år. Og så utsetter du betalingene, og så blir det høyere og høyere månedlig avdrag, og så har du utsatt i 20 år, da, så er det avdrag på 200 000 i måneden. Mm-hmm. Da går jo ikke det lenger, sant? Men det var jo fullt mulig å betale det lånet
hvis du bare hadde begynt, sant? Ja. Og sånn er det også her, at da jeg ble med i miljøbevegelsen i år 2000, så kunne vi ha nådd alle klimamålene, klart 1,5 graders, med bare 2% kutt i året. Og nå er vi liksom oppe i snart 10% kutt i år, og det er bare ikke fysisk eller politisk eller økonomisk mulig sannsynligvis. Nei. Så vi har det å utsette ting i klima, det er det som er så skummelt, at hver gang du utsetter det, så gjør det problemet større og vanskeligere å løse. Men du beroliger befolkningen ved å få barn, for eksempel, du som er så redd for klimaendringen, men likevel så tør du å få et oppgjørsprosjekt stablet på beina. Er det for sent? Det er litt sånn der hope against hope, altså jeg tror det blir trivelig, og jeg tror det finnes en verden, altså det finnes et liv på en varmere klode, men det er bare mye tøffere, mye vanskeligere, mye mer på en måte uttrykt. Og det er, jeg tror det bidrar til at flere får barn, jeg vet ikke, jeg bare gjetter. Altså det er i hvert fall påfallende også den der etterkrigsgenerasjonen, altså det er tydelig at optimismebølger i befolkningen påvirker antall barn. Ja. Og jeg tror kanskje ved siden av 1000 andre faktorer at det kanskje også bidrar til at folk i Vesten, og i hvert fall i Norge som er høyt utdannet, sånn, at vi tenker liksom, går dette egentlig bra? Liksom? Så vi må jo tro det hvis ikke særlig noen vits å holde på. Liksom. Men jeg tror ikke man skal gi folk falsk håp, og det som irriterer meg litt er jo at folk sitter sånn som du da, og sånn, men kom igjen da Bjørn Samsøn, gi oss nå! Men det, men det er bare for å få, det er bare for å gjøre det mer forståelig, for det er sånn, er det 100%, og det, men det er litt sånn det ofte er på disse tunene. Katastrofe, og folk har et bilde katastrofe som en tsunami, ikke sant? Ja. Men det er jo en katastrofe som varer i mange år. Ja, det er et vanskelig konsept, men samtidig så er det et eller annet, liksom, hvis det er jo krise, men det blir jo ikke behandlet som krise. Altså, det er jo bare sånn, dette er krise, og derfor så skal vi nå, ikke sant, kanskje betale 20 kroner mer for flybilletten. Altså, det er så åpenbart at det ikke blir behandlet sånn på politisk hold, og det gjør jo også at folk flest ikke, nå er vi inne i tematikkene, men andre bok som er gitt ut i høsten, blir det svarte skiftet på Kappelen. Det er produktivt at det går ikke an. Ja, jeg måtte få det ut nå før vi får barn, men jeg har gitt ut en bok om klimapolitikk også, men jeg påpeker det, at det er en sånn ond sirkel ansvarsforskrivelse, at politikerne gjør ikke så mye, i Norge i hvert fall. Det gjør at folk flest ser at det kanskje ikke er så viktig, og dermed så bygger folk seg så mye, og så ser politikerne at folk ikke bryr seg, og da gjør ikke vi så mye. Sånn at det er jo den der ond sirkelen du må bryte ut av. Ja, jeg har ikke lest den andre boka, det burde vært premisse for denne samtalen. Vi kan ikke dekke to bøker i en podcast-episode. Men det er i hvert fall interessant da, at den, i mine øyne, så er jo da ikke problemet at ytre høyre driver med dommedagsprofeti, men at de fokuserer på feil dommedag, at det er integreringsgreiene, tror jeg går greit. Altså. Det er islam, islam ordentlig, klima ordentlig ikke. Nei, ikke like lett da. Nei. Det er liksom der, jeg så da Jon Helgheim som sagt med sine ideer om diker i Bangladesh, kan bli en spennende videreføring, men jeg tror oppriktig ikke det. Ja, de får jo prøve liksom. Må ikke gi opp. Nei, man kan ikke gi opp. Men jeg... Håp, må ikke glemme håp. Men der, vi er i den delen av en sånn skrekkfilm hvor forskerne det interessante er at alle er blitt sånn her. For i starten av skrekkfilmen så ser forskeren Meteor komme til jorden, og så sier han noe om vi advarer folket, og så sier alltid en eller annen figur at no, we can't create panic, la oss nå ringe med Bruce Willis, så ordner vi opp med dette på bakrommet. Og det er litt der vi er nå her, at alle sier sånn, her klimaforskere, nå roer vi litt ned, og så ringer vi Bruce Willis et eller annet, og så fikser vi dette her. Ring en geoengineering helt. Skaper ikke panikk, ja. Og så er jo spørsmålet om den strategien i løpet av 20-30 år. Altså, for det er litt sånn det alltid blir i disse intervjuene på TV-ene, jeg ser på sånne nyhetene, så er det alltid den der at man hører sånn at dette blir veldig vanskelig, det kan bli et skikkelig katastrofe, så er det sånn. Men det er jo mange positive ting som skjer, er det ikke det? Ja. Så det er grunn til håp. Og med det avslutter vi, det er grunn til håp, det går bra det her. Så vi ikke at vi skal lande på håp nå? Nei. Få panikk, mer panikk, og så kan vi snakke om løsninger, men liksom ikke sånn... Ja, hvis det er en ting jeg beundrer Rutte Øyre for, så er det at de ikke faller i den fella og prøver å gi folk opp. De maler på med mørke hele tiden, og de har jo lyktes også da, at det får liksom folk til å være mye mer redd for innvandringen. Nå er det ganske tett av tett, altså det er veldig, de ligger alltid og dupper sammen. Klima og innvandring er ofte på toppen av bekymringslista. Ja. Så det skal de ha. Er det ikke også, men i tillegg til at en robot skal ta av arbeidsplassen min på toppen av det hele? Ja, det er jo også et annet spørsmål. De grønne mener jeg har et godt svar. For jeg mener, roboter tar over arbeidsplassen våre. Hurra, fest. Da må vi bare få tak i jepp, ta profitten, del ut, arbeid. Det får bli neste bok, Eivind. Det får bli en egen diskusjon. Vi avslutter med at det er rett og slett ikke hopp. Ja, jo, det er. Jeg sier curb your enthusiasm for fremtidens trygghet og velstand, og tenk liksom vi må bite tenna sammen og forberede oss på at det blir tøft, og jo mindre vi gjør, jo verre blir det. Sånn er det. Så, det er en fin avslutning. Du, Eivind Trædal, det var et trædal, som det heter. Veldig hyggelig at du kom.
Selv takk, veldig hyggelig. Veldig gøy å snakke om deg, med deg, om deg og boka di. Lykke til med barn, og lykke til med krigen og LAN og alt. Kos deg. Tusen takk. Ha det. Hei. Dette var altså siste episode av Tore Sagens podcast i denne omgang. Tusen takk for at du har lyttet. Det var veldig hyggelig, og takk for alle tilbakemeldinger. Jeg har store ambisjoner om å lage mer Tore Sagens podcast, men jeg kan ikke akkurat nå tidfeste når det blir. Men jeg satser på at nye episoder kommer rett over sommeren. Altså muligens tidligere, men i hvert fall rett over sommeren, tidlig høst. I mellomtiden så kan du jo kose deg med andre gode podcaster fra NRK selvfølgelig. Og hvis jeg skal anbefale noe, så vil jeg varmt anbefale hele historien fra NRK dokumentaravdelingen, som er, ifølge dem selv, store historier fra norsk virkelighet fortalt av de som opplevde dem. Dokumentarer om hendelser som har påvirket hele nasjonen. Og det er, jeg har hørt alle tingene som de har laget, og det er utrolig røddig, veldig underholdende og ikke minst veldig lærerikt. Og hvis du skal trenge et sted å begynne, så vil jeg selvfølgelig begynne med drapene på Lillehammer, hvor det er Mossad og død og norsk politi med båtlue og alle de ingrediensene som skal til for å lage en spennende historie. Så til vi ses, høres igjen, ha det fint så lenge.